Pepperoni! Hei, hei, pepperoni! Er det ikke nederlandslaget? Gregers, hallo på dos, Zen Olsen, hei til deg, Link Mink, Morpheus og Neiros, Tinctorius, Amelianne, første gang du chatter. Hei, skriver du? Hei, skriver jeg. Det er bare at jeg sier det da, i stedet for å skrive det. Hei! Robso, Fluffy, god tirsdag, Coffee Queen er her, Seb Didrix, Alex Becky skriver win, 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 win. Og Dr. Hernes kommer inn med sub, tusen takk for det, setter veldig pris på det. Det er bare jeg som er helt solo her enn så lenge. Nei, men god dagen, sier Ellen Dia. Hei til deg, Ellen Dia. Sitter kjøttet fast i heisen, skriver Bollefrik. Nei da, Yukon 95 skriver let's go. Chubing, skriver Dr. Sneak. Hei til deg, gamle sneakies. Alex Beckis inne med Ola også, i tillegg til win, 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 win. Robzo med masse utropstegn, betyr det at du roper, eller betyr det at du er entusiastisk. Hei yo, Cyber Lieutenant. Solo, ikke Pepsi, spør Estella. Du er ny her, skriver Amelian. Det er så koselig. Du er like verdifull som alle andre på Nederlandslaget. Takk for at du er her. Setter veldig pris på det. Soloen lever, skriver Christian. Kos, kos, heisan, skriver DSMF. Snart Pokedei, skriver Alex Beckis. Ja, det kommer et innlegg om det snart i sosiale medier. Jeg venter på Hasse, som skal stige inn i stolen på andre siden. Her kommer han i bakgrunnen. Han har på seg solbriller. Han ligner på Matt Damon. Han liker svisker. Han heter live på Twitch. Han heter Hasse Hope. Han er
er live på Twitch. Oi, der ble du veldig stor og fin. Er jeg det? Ja. Hei, hei. James Bond, skriver Stella. Å, kult. Nå kommer James Bond. DSMF skriver Hasse, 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 Hasse i caps lock. Du blir, blir hyllet i chatten. Det er så kult. Ja. Mr. V-fru, første gang chatter, skriver Hei på deg, Andreas. Hei på deg, ja. Mr. V-fru. Kanskje si hei til meg som nettopp kom inn i stedet. Ja. Erlend Dia, 5 gift subs. 5 gift subs? Umiddelbart. Ja, men han er vel den i han er vel den i Nederlandslagets historie som har gifta flest subs, by far. Hvor mange tror du han har gifta nå? Totalt, har du tallet? Ja, tallet står det. 200. 320. Fytte grisen. Det er så raust! Det er så raust. Tusen, tusen takk, Erlend Dia, til Kickfick 90, til Coffee Queen, til Martyrup, til Sib, til Sefik. De er veldig lykkelige, de. Tusen, tusen takk. Estella, eneste sted man ikke blir grillet om man kommer sent. Nei, men Hasse er ikke sen. Det er bare jeg som er tidlig. Amelianne skriver, dette mener jeg helt oppriktig. Hasse, du er en av mine favorittkjendiser. Wow. Oi, kult. Er ikke det sykt hyggelig? Det er sykt hyggelig. Ja. Kan du si hvem som er på, eller på oss som er liksom oppe der, på topp 3 eller topp 5 eller whatever? Ja, hvem andre er på topp 3, Amelianne? Fordi det er litt viktig for Hasse. Ja, for hvis du nå sier kjendiser som Hasse ikke, altså som for eksempel er cancelled. Ja, eller for eksempel Bill Cosby da. Uff, av meg da. Hvis du sier sånn, det er på andre plass, ja. Da er ikke det noen hyggelig liste å være på. Liker. Øvertek sammen neste uke, fint med nederlandslaget i pøstepausa, skriver Rob, så det er veldig koselig. God dag, Grandis og nederlandslaget. Kan det bli bedre? Nei, det kan det ikke. Tusen takk, Dandel. Du kan ta hvilket du vil der borte. Jeg anbefaler et som har sånn plugg på seg. For eksempel nummer 2 fra venstre. Jeg tenkte på det der. Det, ja. Det tror jeg er bra. Og så plugger du det inn i hull nummer 2 i mixeren. Plug and play, det. Plug and play. Og så tar vi det fra. Sjukt at Hasse kan streame live både hos laget og hos komplett. Ref Thomas Paste. Nei. Jeg tror det er noe feil. Det tror det er noe feil. Oh, brilliant. Satan, Hasse er hot i dag, skriver Alex Beckes. Ja, men du er det. A wizard is never late. Nor is he early. A wizard is never late. Nor is he early. He always arrives just at the moment he had prescribed to you. He sent to you a message. Prescribed? Prescribed to you. Har Hasse begynt med innesolbriller? Andreas, du har for mye utstråling. Amelianne skriver, oi, den er vanskelig, men noen av de andre favorittene er Stian Blipp, deg, Hasse, og David Eriksen, skriver Amelianne. David Eriksen som i manageren David Eriksen? Ja. Er det sant? Ja, han har jo nei, vet du, han finnes. Jeg bare lurer på om du mener det. Jeg tipper hun. Jeg vil liksom, når det finnes folk som for eksempel Paul Rudd, og Tore Sagen. Ja, sånn du snakker om internasjonal klaus. Ja. For når Paul Rudd finnes, så kan du ikke ha David Eriksen foran. Dessverre. Nå skal jeg zoome inn på deg. Det er første gang Hasse og jeg er alene i podcasten. Bortsett fra når vi har laget Sidequest, da, for det har vi jo gjort. Ja, det har vi faktisk. Jeg gleder meg veldig til det. Tror det blir koselig. Det kan bare gå en vei. Opp eller ned. Klassisk ordtak. Hasse er flott, men du er noe ganske flott du også, Andreas. Ja, ja, men jeg er jo ikke kjendis, så jeg passer ikke inn på lista. Da må vi finne ut av hvor grensa går for kjendis, for det kan gå til at du er innenfor der. Kan spørre ChatGPT. Det er det vi gjør når vi lurer. Gikk for nordmenn i dag, men Pedro Pascal er også en sterk favoritt, skriver da. Ja, det er et kjempesvar. Så du er da på liste sammen med Pedro Pascal? Ja. Jeg elsker å være på lister med Peder Pascal. Ikke like glad i å være på lister med David Eriksen. Nei. Er det Hasse, a.k.a. Penn Badgley vi snakker om, skriver Caroline Mus. Vet ikke hvem det er. Penn Badgley. Det er vel en amerikansk skuespiller som Sikkert. Er kjent fra serien You på Netflix. Yep. Det er veldig hyggelig. Koselig. Her skriver Caroline Mus at du ikke visste det. Men det er vel fordi du ikke har sett på You, da. Jeg er sikker på det hele tatt. Nei, jeg har ikke sett på det heller. Nei. Er du varm? Er du kald? Jeg er kjempevarm. Er det noe du trenger? Nei, ikke noe jeg trenger. Jeg er kjempegud. Ja, skal vi starte? Eller er det noe du lurer på? Ingenting jeg lurer på. Alt er klart. Jeg tenkte på en ting. Jeg skal bare mute.
Hei hei dere, nå har vi tatt på lyden igjen. Vi snakket dritt om dere. Ja, det var akkurat det Ellen Dia skrev, nå snakker de dritt om oss. Mm. Nei, vi gjorde ikke det, jeg måtte bare klargjøre en ting om dagens program. Og det var om Hasse hadde PlayStation VR 2 anmeldelse eller ikke. Og det hadde han. Så da blir det det i denne episoden. Ja, men dere får ikke høre den nå. Nei, den får dere høre når dere skrur på episoden i morgen tidlig. Dere må skru på episoden i morgen. Dere får også lese den i natt, for den kommer på nederlandslaget.no. Høge Brelle, får noen tjekka seg? Camilla sier at vi sa bare tiss, bæsj, promp mens vi var muta. Skriver du Camilla? Ja! Nei, tiss, tross, promp. Tiss, tross, promp. Mm. Ja. Ok, dere. Er dere klar for å høre litt om spill i et par timer, eller? Forresten, har du dårlig tid etter sex? Må du gå sex? Jeg har aldri dårlig tid etter sex. Åh, oh, shit! Jeg skulle ikke gått i den fella. Nei. Men jeg har ikke det heller. Så det går bra. Oh my! Skulle Cyber Lieutenant, og vi er klare for episode. Dere vet jo hvordan det går her. Vi spiller en episode, og så snakkes vi etter at vi er ferdige. Og så må dere diskutere med hverandre, og dette er jo en litt sånn gøyal episode, fordi vi bare er to her. Så for eksempel i Gå lydplanken, så er det jo bare Hasse som blir utfordret, så da kan det hende at dere kan på en måte kjempe mot Hasse. Og sånn blir det også i 20 questions. Jeg er alene om å prøve å finne ut av hvem. Så det blir spennende, jeg gleder meg veldig. Vi snakkes etterpå. Det er så fint på streamet, bare to kamera, for vi er så svære. Ja. Det er så stort bilde. Ja, det er som å gå fra 4-player til 2-player i GoldenEye. Ja, eller i Mario Kart, for da går det fra 30 fps til 60 fps på Switch. Voilà. Det er deilig. Ok, dere, vi snakkes etterpå. Kos dere, diskuter med hverandre og vær flinke folk. Hei da. Jambalayo! Her sitter Hasse, hope klar for å snakke om spill sammen med sin far. Men ikke bokstavlig talt, han er nemlig Hasses gudfar når det kommer til både spill og podcast. I tillegg er Andreas Hedemann en norsk gitarist, sanger, artist, komponist og humorist, som gjennom sin karriere har komponert og fremført en rekke visesanger og jazzlåter. Nå er han her for å vise dere hva gaming handler om! Andreas Hedemann. I am your father. I am your father. Ok, nå lurer jeg veldig på, står det parentes i catchphrasen si det med en viss dialekt? Ja, det gjør det. Men jeg øvde i går, da jeg satt med dette i går, så øvde jeg, og jeg bomma fullstendig nå. Okay. Det skulle være mye bedre da jeg begynte, men jeg hadde glemt øvinga mi. For her står det, hei, jeg har tenkt lenge på en catchphrase. Ja. Jeg liker at man har tenkt lenge på dette. Ja. Hva kan være gøy, og hva kan sies flere ganger? Liksom, hva er det man kan bruke om en? Jeg satt med sønnen min og spilte Lego Star Wars i går, og da slo det meg, I am your father, med Toten-dialekt. Det var Toten du gikk for der, ja. Ja, og må jeg jo ned i elgestua i Toten, I am your father, og... Du, det er ikke så dårlig som du kanskje... Det var bedre i går. Det var det helt sikkert, fordi jeg føler ofte at man kan ende opp i en slags trøndedialekt når man prøver på Toten noen ganger, og vice versa. Nå er vi nede på en eskalite. I am your father. Ja. Der har du den. I am your father, lille Vaselina gutt. Det er kjempebra. Det er kjempebra. Det er mye bedre. Kan jeg bare komme med en fun fact om det sitatet da? For det sitatet er jo egentlig ikke funnet opp av innsenderen. Det er jo funnet opp av Irving Keschner, altså manusfatteren til Empire Strikes Back. Helt riktig. Eller regissøren da. Ja. Og det mange ofte sier er jo Luke, I am your father. Ja. Men det er ikke det som er sitatet. Mm. Sitatet er No, I am your father. Ja, og så er det Search yourself. You know it to be true, eller et eller annet. Ja, helt riktig, det kommer rett på. Så folkens, ikke si Luke, I am your father. Nei, Digital har sendt inn den catchphrase-en, takk for det. I am your father. Jeg må si yeah først. Ja, men du mistet det litt, du hadde det kjempebra i sted. Ja, så bra. Da klipper vi ut det, og så bare har vi bare det i episoden. Okay. Hvordan har du det, Hasse?
Du har det kjempebra. Ja. Og det en spesiell grunn til det. Ja. Og det rett og slett fordi jeg har, siden jeg var 15 år, så har jeg hatt veldig, veldig dårlige knær. Ok. Jeg har hatt knærne til en 80-åring, tror jeg. Legen sa sist. Men er det kronisk, eller er det fordi du har ødelagt dem ved å løpe, eller? Jeg har operert dem så mange ganger at de har rett og slett, altså menisken er ute å kjøre, og det er lite demping der. Og dette har gjort at jeg aldri har kunnet, eller turt å jogge. Okay. Fordi da får man veldig vondt når man har dårlig menisk. Ja. Så det jeg har gjort er at jeg har brukt de siste 3 årene på å trene opp musklene som er rundt kneet. Det er veldig bra. Sånn at jeg nå... I går så tok jeg meg joggetur for første gang I mitt liv. Well, I'm impressed. Well, thank you very much, sir. For en utrolig opplevelse. Altså, det må jo ha kommet endorfiner og alt rusende inn I hjernen din. Ja, men altså, jeg har alltid himlet med øynene når folk snakker om runner's high. Altså, denne følelsen man får av å jogge. Mm. Og jeg sier jo ikke at dette var ikke det samme som å røpe New York Marathon. Nei. Men den følelsen jeg fikk der, det var så deilig. Ja. Det var jo tidens rusmiddel. It's real. Yeah. Så det var utrolig gøy. Jeg har ikke hatt vondt I knærne I dag. Og potensielt så kan dette være da starten på et joggeliv. Jeg så glad for å høre det. Wow, det betyr podcastepisoder fulle av overskudd de neste 5 årene. Ja, det riktig. Uansett hva som skjer I livet mitt, så vil jeg alltid ha overskudd på grunn av joggingen. Jeg bare jogga ut I dag, jeg. Jeg bare kom rett inn og... Ikke noe vondt I knærne, Lodi. Enkelte av oss foretak gikk konkurs. Tanta mi døde 10 ganger, men jeg jogga ut, så det går bra. Ja, perfekt. Ja, ok. Ja. Men så gøy å høre, det betyr at du har en nydelig dag. For dere som tenker sånn, det mangler en stemme her. Hvorfor er det bare 2 der? Nei, men iblant så er det bare 2 her. Ja, ja. Sebastian og jeg har laget episode, Stian har laget episode, Ida har laget episode. Og nå det Hass og jeg, for første gang. Bortsett fra I Sidequest da, vi har jo vært sammen bare du og jeg I det formatet. Ja, og privaten har vi vært sammen bare en og en flere ganger. Ja, men det blir alltid spennende, fordi det jeg mener en av styrkene til Nederlandslaget er jo det at vi så mange gjør at du kan få ulike dynamikker I hver eneste episode. Mm. Enten vi da 3 eller 2 sånn som nå. Ja. Denne episoden vil jo bli unik. Ja, absolutt. Og jeg veldig glad for at vi bare 2 I dag. Ikke fordi jeg ikke liker noen av de andre, men fordi det veldig mye. På tapeten. Det har skjedd sabla mye I spillverden, og det mye som skal skje, og vi har 2 anmeldelser I episoden, og det ikke sant? Ja. Så det litt bra, selv om vi da nå har muligheten til å gå litt dypere ned I tema, fordi vi bare 2 personer, så kommer vi også til å gå gjennom mange ting, egentlig det jeg skulle si. Ja. Så jeg tror egentlig bare vi skal sette I gang, hvis ikke du har noe annet på hjertet. Ja, nå fikk ikke jeg spurt deg hvordan du har det. Men jeg føler det viktig for at lytterne at de tenker at jeg empatisk. Ja. Jeg bryr meg jo om hvordan du har det. Ja, jeg kan svare veldig kort. Ja. Jeg har det veldig bra. Jeg har en slags runner's high. Ja. Fordi, nei, men jeg har det, fordi jeg har hatt 10 timer toxic stream ja! På lørdag, og det skal vi snakke mer om litt etterpå. Men aller først, Hasse, hva spiller du nå om dagen? Hva det som ligger I loopen? Hva det som ligger I loopen? Hva det du har I bagasjen? Ja. Hvorfor har ikke vi laget det spilleprogrammet? Hva har du I cartridgen? Oi! Hasse Lindmo. Ja. Mann til Anne Lindmo. Han må være som gjest. Ja. Du, altså, det har jo gått... for tiden så har det gått veldig mye i VR-spill. Ja. Akkurat som sist gang jeg var her. Men altså, det som tingen her jo at jeg... skal anmelde da PlayStation VR 2. Den anmeldelsen får dere I dagens episode. Ja, deilig. Og jeg har vel brukt litt tid på den. Og det rett og slett delvis fordi her det ikke bare å spille ett spill og så skrive en anmeldelse, men man må teste ut ganske mange forskjellige spill. Det jo en helt ny plattform, rett og slett. Ja, det som å anmelde PlayStation 5 når det kommer. Altså, det mye jobb. Det det. Så jeg har fortsatt å spille spill, og det siden sist da, så har jeg spilt disse spillene. Jeg litt interessert aller først, for dette en viktig ting for meg dersom jeg skal kjøpe meg PlayStation VR 2. Ja. Nå har du spilt mye VR med PlayStation VR 2. Ja. Blir du sliten? Altså, det sånn at du nå kjenner sånn at det tar på å bare spille VR-spill? Fordi det å spille PlayStation VR 1 over lengre perioder blir man objektivt, tror jeg, sliten av da, i større grad enn å spille bare på skjerm. Ja. Altså, jeg kjenner til den der, og altså, det jo helt klart, man blir jo mer sliten av å spille et VR-spill I 5 timer enn å se på en skjerm. Mm. Så det tror jeg ikke man kan gjøre noe med. Men det adskillig mye bedre
enn eneren, mye på grunn av disse OLED-skjermene som har en sinnssyk oppløsning. Ja, og presse, headsetet presser sikkert ikke så mye på hodet og sånt som det første. Nei, det er kjempebehagelig headset. Ah, ok, ja, bra. Brillemessig kan ikke jeg snakke om. Det kan bare du snakke om. Ja, nei, jeg har hørt fra sikre kilder at linser er anbefalt på VR2 ja. For den beste opplevelsen. Men det går sikkert an med briller også, men for min del blir det linsegurtens linsetid. Det er så fett å endelig få se deg med linser. Det har jeg hatt lyst til hele vårt vennskap. Ja, det er bra. Så ja, det er jo en viktig del av det. Og dere kommer til å få høre alt om dette, og om tekniske spesifikasjoner, og om hva som er nytt, og hvordan, hvordan settet er i forhold til andre konkurrerende, selvfølgelig. Men det er jo disse spillene da, og det jeg har prøvd siden sist, det, disse titlene, det lukter ikke svidd av disse titlene, men kanskje det skjuler seg i perler bak disse titlene. Det er viktig å ha mange fasettert inntrykk. Ja, og det ene er da FantaVision 22X. FantaVision 22X. Det er den faktiske titlen på spillet. Og det er rett og slett et spill der du sitter og så ser du utover liksom en skyline eller en himmel altså, eller en bukt eller noe sånt. Ja. Og så kommer du da, du vet sånn flare, sånn flare gun. Oh, ja. Det er sånn, sånne lys, jeg vet ikke hva man kaller det på norsk. Varselspistol? Ja. Jeg vet ikke. Signalpistol? Signalpistolaktig lys som går opp mot himmelen som har forskjellige farger. Og så skal du connecte farger som er de samme. Okay. Og hvis du klarer det kjapt, så vil de eksplodere i veldig vakre fyrverkeri. Ja, så det, men er det liksom fantasy og vision blandet, eller er det drikken Fanta som har sponset dette? Jeg tror ikke Fanta har sponset det, for i så fall har du gjort en veldig dårlig jobb med, ja. Å, med å si drikk Fanta. Ja. Så jeg lurer på om det er mer sånn fantasi-biten. Ja. Jeg vet at du egentlig stilte det som en spøk, men jeg valgte å bare svare på det helt seriøst. Akkurat som jeg ville. Ja. Så det er litt sånn, jeg kan ikke si at det er i samme gate som Bejeweled for eksempel, men altså, det konseptet med å kombinere farger og sånn, det er jo litt den samme vibben. Det er ikke så gøy. Det er ikke så gøy. Nei. Og det ser ikke så veldig fett ut. På en måte, din belønning for å connecte the dots her er liksom fyrverkeriene, og det er ikke bra nok til... Nei, det ser 10 år gammelt ut. Ja. Ja, for meg så høres det ut som et helt sånn som tidtrøyte, altså mobilspill på trikken, eller på vei til jobb eller et eller annet sånt, eller sitter på do. Og da er det litt upraktisk at man har på seg PlayStation VR 2. Headset. Ja, det er kjempeupraktisk, særlig på grunn av den kabelen som er ganske lang og som da går ut fra halsen din. Ja. Halsen din, ja. Ja. Så ja, ikke spill det på trikken. Og så har jeg da også spilt... Men er det verdt å kjøpe i det hele tatt? Altså, nei, ikke kjøp FantaVision. Nei. Jeg vet ikke hva det kostet, fordi nei, jeg fikk en kode. Ja. Men hvis det koster mer enn 15 kroner, så bør dere ikke sette penger til det. Så er det et spill, der jeg er litt usikker på hvordan man uttaler det. Okay. Altair Breaker, eller ja. Altair Breaker. Mm. Ja. Jeg vet ikke om det er et slags arabisk navn, Altair. Ja, fordi er ikke det en Assassin's Creed-karakter? Det er det. Ja. Så jeg vet ikke om det er det de sikter i da. Og dette er et mer interessant spill som har hatt en slags hype, i den forstand at det er ikke så... Altså, det skal sies at PlayStation VR har ikke hypet opp så veldig mange spill i forkant. Nei. De har hypet mer opp systemet, men det er flere som har snakket om det spillet her. Ja. Og det er et multiplayer sverdkjempespill. Oi, og det er gøy i VR. Det kan jeg se for meg gøy. Ja, ikke sant? Teorien der er jo kjempegøy, og det er jo noe av drømmen til mange er jo for eksempel å kunne, for eksempel, å kunne kjempe med lyssverd da. Det er jo helt perfekt. Ja. Så det handler egentlig om at du spiller mot andre, og så har du sverd, og så er det da et brett, og så spiller du gjennom det brettet, og du skal fjerne, det kommer bølger av fiender, og du har et skjold der du kan dodge, eller ikke dodge, men ta imot angrep. Mm. Det kommer forskjellige fiendetyper, totalt 3. Mm. og det tar cirka 10-15 minutter å bli ferdig med det nivået. Og da er det. Ok, vet du hva? Dette er en innsigelse jeg har mot PlayStation VR, fordi dette begynner bra. Det høres ut som det der slossespillet, der hvor du velger forskjellige klasser, enten Warrior eller hva det er. Altså, du vet det der slottet, hvor du som går inn i, og så er det et online slossespill, du slåss mot andre hele tiden. Jeg husker ikke hva det heter, chatten på Twitch kan sikkert hjelpe meg.
Oh, ja, det ridderspillet, ja. Chivalry 2? Nei, ikke nei. Chivalry, nei. Det andre. Okay. Brute, For Honor. Ja. For Honor. Mm. Det er det høres ut som. Men så faller det sammen, fordi det blir bare en tech-demo. Og det er liksom sånn, jeg har lest en innsigelse mot consumer VR i PlayStation, hittil av anmeldelsene, som er sånn, når får vi AAA-spillet? Altså som ikke bare føles ut som en maksimalt 5-6 timers opplevelse, liksom. Ja. Hva tenker du om det? Du, nei, jeg er helt enig, og det er jo inntrykket jeg får av en del spill som jeg føler kanskje har blitt laget for å høste litt av den hypen som headsetet får, da, at folk vil på en måte bare kjøpe spill i starten uansett. Men det er veldig tydelig det spillet her, altså at du har ett brett, og så kan du på en måte levele det opp til nivå 20, men hvis du bare tar brettet om igjen. Og så skal det egentlig være til brett, men det går ikke an å unlocke det, og jeg har sett på nettet at det er veldig mange som ikke klarer å unlocke det. Så jeg tror det er en bug, at det egentlig er et brett til, pluss at det er sinnssykt mye bugs og feil når du spiller. Altså fiendene, de hopper bakover fra plattformer, og så plutselig så er de i live igjen. Sånn treffdeteksjon, altså når fiende liksom skal oppdage deg, er liksom helt off da. Ja. Så du merker at dette her sannsynligvis blitt laget i hui og hast. Ikke sant, for å komme med til release. Jeg tror det, ja. Så igjen da, jeg vil veldig gjerne at det skal lages spill, VR-spill basert på sverdekamp. Det kan være kjempegøy, altså Chivalry 2 hadde vært drit-freakings gøy! Ja, ikke sant. Så jeg håper ikke det er et varsko der. Nei, jeg tror ikke det. Jeg bare tenker at hvis PlayStation VR 2, det er jo ganske dyrt for utviklere å utvikle spill til den plattformen. Ja. Fordi det er en helt annen prosess å utvikle spill. Det er derfor også man sliter med disse AAA-opplevelsene. Du må utvikle i mye større grad i 360 grader, ikke sant? Når du skal tenke på hvordan det skal utvikles. Ja. I flere spill, sånn som for eksempel Pokémon Scarlet og Violet, så er jo ikke områdene engang loada bak karakteren. Når man ser rundt seg, og så loades området i real time i det karakteren snur seg for å spare maskinkraft. Ja, det er vel det som Unreal 5, Engine 5 skal være så god på da. Ja. Som liksom, men det... Nei, og hvis du har på VR, så da må du jo hele tiden være loadet hele overalt da. Så det er vanskelig, men det var det jeg skulle si, at det er noe av grunnen til at de ikke har utviklet så store spill, men også til at disse spillene som kommer til release er såpass naive da. Mm. Jeg ser for meg at mange håper nok at det skal bli en salgssuksess, så at de ser sånn, ja, vi kommer til å få igjen pengene våre hvis vi legger arbeid i dette. Mm. Så kanskje 2 år down the line, kanskje vi da får... Altså, jeg ser Sneak i chatten her skriver, det nærmeste man kommer AAA i VR er å spille Gran Turismo 7 i VR. Ja. Så kanskje enn så lenge så er de kuleste opplevelsene, de som lager AAA-spill og også lager en mode, på en måte, jeg vet ikke. Ja, det tror jeg absolutt. Altså, det er ingen tvil om at The Killer Apps, altså, jeg mener at PlayStation VR 2 ikke har en killer app enda. Altså, nei, et killer spill. Et spill som gjør at du alene vil kjøpe headsetet. Men det nærmeste man kommer er Gran Turismo 7. Ja. Selv for meg som ikke synes spillespill er gøy, så er dette ganske fett. Og så er det jo Horizon Call of Mountain. Jeg snakket litt om det sist, jeg har spilt det enda mer nå, og det er jo på en måte AAA i den forstand at det er dritbra laget. Det er veldig tro mot mot vibben til Horizon-spillene, selv om det da er på rails på en måte. Altså, det er jo et lineært spill. Og det føles egentlig litt som at noen har tatt Horizon-spillene og så laget en jævlig fet theme park ride til Universal Studios. Og at det er sånn skikkelig bra. Altså bare, så kommer det en dinosaur der, og så skjer det alltid et eller annet, ikke sant? Ja, det minner meg om skrekkspillet basert på Until Dawn, som kom til PlayStation VR 1, som het... Åh, i dag sliter jeg med navn. Det går helt fint. Men det er et skytespill som var on rails, hvor du skjøt ting, blood, et eller annet. Ja. Det er også en kjempe, og en ride liksom, en fornøyelsespark. Og det funket, fordi skytespill på den måten er gøy. Ja. Altså, det er jo som å sitte i en ride på en fornøyelsespark, der hvor du skyter på ting som kommer forbi, så det funket. Det er kjempegøy. Og jeg...
jeg rekker jo ikke å snakke så mye om hvert enkelt spill i anmeldelsen, så derfor føler jeg at det greit at jeg bare utdyper litt akkurat nå. Ja, helt supert. Og det som greia jo at altså, i Horizon Call of the Mountain så, handler hovedsakelig om at du skyter på dinosaurer, eller robotdinosaurer, med pil og bue. Mm. Det den ene biten, dritfett. Og så det mye klatring. Ja. Og man skulle kanskje tenke at klatring sånn kjedelig, men det som de har fått til så bra er den følelsen av høyde. Altså du får, jeg har ikke høydeskrekk, men du får ordentlig magasug når du klatrer opp, og så snur du deg og ser ned. Og jeg har også lest at folk med høydeskrekk, de sliter veldig med dette spillet. Den følelsen fikk jeg i Batman Arkham VR i PlayStation 1. Ja. Hele spillet starter med at du står på toppen av en skyskraper i Manhattan, og så kikker du utover og bare, du ser kroppen din som bare blåser og sånn. Deilig. Og den følelsen er det ganske vanskelig å skape i et ikke-VR-spill. Jeg husker jeg har fått det kanskje en gang, og det er, jeg tror det var Assassin's Creed 2, første gangen jeg... Du vet, man klatrer opp til et tårn, og så hopper ut i høystakken. Da hender det at jeg får magesug. Så hvis dere har høydeskrekk, så vil jeg tenke litt på det, om dette er noe for dere. Det kan jo være en slags sånn oppsøkende terapi også, da. Altså sånn, hva heter det når det er sånn, du utsetter deg for noe? Eksponeringsterapi. Det kan det være. En del VR-teknologi brukes jo til det. Altså for eksempel mot arachnofobi, at man på tre nivåer kan nærme seg en edderkopp i eget tempo. Eller at man kan stå på en scene foran en sal, hvis man synes det er skummelt. Ja. Å holde en tale, for eksempel. I psykologi så er det ganske mye brukt VR for eksponeringsterapi. Kunne det? Altså, jeg kan ikke love noe nå, men jeg har ekstrem arachnofobi. Ja. Kanskje vi kan lage en liten snutt der jeg tester ut det. Veldig gjerne. Jeg tror det kunne hjulpet deg også. Ja. Ok, så bare for å avslutte her, det er sykt vakkert, og så det er liksom både gøy action, og det er veldig vakkert. Og så det siste jeg vil si er at noen av disse dinosaurene er jo helt enorme. Ja. Jeg vet ikke hva disse dinosaurene heter, for jeg har ikke spilt så mye Horizon før, men disse dinosaurene som har sånn plate på hodet, de er jo helt enorme. Og første gangen du ser en sånn fra bakkenivå, det er samme følelse som da jeg så Jurassic Park på første gang, og Dr. Grant, Dr. Sattler og John Hammond ser den første bronkosaurusen gå bort, og du liksom ser opp, og det bare er så stort. Mm. Det er en fantastisk følelse. Wow. Mm. Jeg fikk veldig lyst til å teste det. Ja, det er et dødskult spill, selv om det ikke på en måte er et... Altså, det er 6 timer, men det er fortsatt 6 veldig gode timer. Men er det sånn, hvis du får noen på besøk som aldri har prøvd VR før, er det dette du da viser dem på en måte? Er det... Fordi jeg husker med PlayStation VR 1 så brukte jeg VR Worlds, som var det som følte med PlayStation, som er sånn, du sitter i et bur og blir senket ned, og så kommer en haj og sånn. Folk synes det var veldig, veldig fett og imponerende da. Ja. Og det høres jo ut som dette er på en måte det som kanskje er mest imponerende. Eller? Ja, jeg tror fort det er det. Med mindre det er en bilspillentusiast, så er det Gran Turismo 7. Men det er nok det folk flest vil få en wow-opplevelse av. Så det var min spilluke. Så deilig. Ja. Masse gøy, og det er kult å få et innblikk i PlayStation VR 2. Litt ordentlig. Det er jo ikke så mange som har det i Norge. Og vi er så heldige at vi har fått et headset av PlayStation Norge. Så takk til dem. Siden sist, så jeg teaset det litt, vi har gjennomført denne veldedighetsstreamen. Mm. Og i forbindelse med det så måtte jeg jo se på andre spillere enn deres spill, men jeg hadde også spilt litt bare for å teste i forkant. Så jeg har jo liksom, det er kanskje litt juks, men jeg har jo skrapet i overflaten på Valorant, på Warzone 2.0 og på CS siden sist. Og jeg har jo ikke spilt CS noe særlig egentlig siden ungdomsskolen, men nå har jeg spilt det litt hos LL35. Jeg har spilt det litt her på egen stream og sånn. Det er jo unektelig et veldig, veldig gøy spill. Det er en grunn til at det har liksom vært like populært siden 1999. Det er jo helt sykt. Og vi skal snakke litt mer om en potensiell oppfølger etterpå. Fy faen, gøy! Men jo, vi testet også rytmespillet A Dance of Fire and Ice, som Aslak Maurstad spilte, som er et rytmespill der du må, litt som det der 7-beat games som jeg snakket om sist, Rhythm Doctor, der du må holde takten og slå på knapper på
et tidspunkt, akkurat som alle andre rytmespill. Nice. Men det er ikke så mange forskjellige knapper, det er bare et par liksom. Forskjellen er at her er det en ildball og en isball som går i en slags yin og yang formasjon rundt og rundt og rundt på et helt vanlig, selv som et vanlig brettspill. Firkantede ruter som går opp og ned. Og så går de til sangen som å trykke, trykke, trykke fire, iso, trykke, annen gang. Men plutselig så blir det så blir det dubstep, ikke sant? Eller så blir det sånn og du ser at de der yin og yang strålene går sånn altså tempo forandrer seg da. Og det er imponerende å se på, og også veldig gøy å spille. Så A Dance of Fire and Ice, hvis du synes at rytmespill er gøy, så tror jeg du kommer til å like det veldig godt, og det koster nesten ingenting, typ 30-40 kroner eller sånn på Steam. Ja. Så ja. Er det et av de topp 5 beste rytmespillene i den sjangeren der? I hvert fall som jeg har spilt. Jeg har ikke spilt så veldig mye rytmespill, men jeg synes at musikken var veldig kul. Låtene som er innebygd der er laget av på en måte typisk sånn indie, elektronika, SoundCloud-artister og sånn. Funket veldig bra. Og som sagt, mekanikken var kul, og akkurat utfordrende nok. Og ja, hvis du liker dundrende bass, så er det bare... Ja, og da trenger man et KOS-headset med skikkelig bass. Ja, fett. Ida spilte Super Meat Boy. Veldig gøy å se på, hun hadde aldri rørt før. Og var jo et naturtalent. Hun ble jo bedre og bedre etter hvert. Og nekta å gi seg en enorm stamina på det henne, altså, ja, hun har stamina hun. Jeg hadde ikke trodd det, jeg trodde hun skulle rage tidligere. Men hun beite i seg og greide hele verden en med den siste motorsjakk-bossen på slutten også, ja. I Super Meat Boy. Så det var veldig imponerende, vi ropte høyt og jublet og skrek. Kjempegøy. Og så synes sikkert mange det er morbid, men jeg har kost meg veldig med spillet Getting Over It with Bennett Foddy. Getting Over It with Ben... Hæ? Det er rett og slett et spill som er laget for å få folk til å rage. Ja, det er det spillet der! Det er legendarisk! Ja. Det er legendarisk. Kan du bare beskrive hovedpersonen? Fordi det er, hvis man ikke har sett det her, det er det mest komiske. Hovedpersonen er en ganske muskuløs fyr. Ligner litt på Putin. Ja, litt Putin. Som har, er i bar overkropp, og som sitter da oppi en bro-bro-brilleaktig sorte gryte. En cauldron. Ja. Og så sitter han oppi der, men du vet ikke om han har bein. Du vet ikke om han har funksjonsnedsettelser. Du ser bare at han har denne gryten. Ja. Så har han et lang pinne. En slags stikk. Et lang pinne? En lang pinne, en slags stikk. En stikk, ja. Som han da dytter seg frem med. Ja. Og så er det en veldig, veldig vanskelig bane, hvor du skal dytte denne personen over hindringer og klatre opp et fjell og klatre opp forskjellige steder og sånn, ja. Inntil du kommer til verdensrommet og bare flyr av gårde. Det er så søtt. Og det er vanskelig å kontrollere og kjempe rage inducing, for når du har slitt og slitt og slitt opp et helt fjell, så er det bare en liten ferdig skal til før du faller helt ned igjen. Ja. Så dette er jo da litt i samme rage quit kategori som Jump King for eksempel. At det er lagt opp til at du skal ha det dritt. Ja. Men du kanskje også får en veldig stor mestringsfølelse når du først klarer noe. Ja, ja. Og vi spilte jo dette for at Pia V. Dalen, som har vært gjest her, skulle klikke. Det gjorde hun. Nice. Det var klikk og linje det. Men jeg er ikke helt sånn fyr. På en måte, jeg har veldig stamina på de tingene, og så synes jeg det er så gøy å få det til. Så jeg skulle bare teste det litt for å se at det funket på streamen. Det ble sittende veldig lenge og kose meg med det. Jeg kommer til å streame at jeg spiller det, tror jeg. Ja. Fordi det er for gøy for folk. Altså, folk synes det er gøy å se på. Og jeg tror kanskje at jeg kan, med publikum, bli mer rasende. Ja, når jeg først har blitt. For du kommer ikke til å kunstig skru opp ditt irritasjonsnivå for streamen? Nei, jeg tror ikke det, altså. Nei, det er ikke din stil? Det er ikke helt min stil. Det er ikke min stil, bror. Nei, men jeg kommer til å prøve det, og så får vi se hva som skjer. Jeg er ikke noe god i det hele tatt. Pia kom jo ganske høyt opp før hun falt helt ned igjen. Dessverre. Det som er irriterende med det, er at akkurat som i Jump King, der hvor det er sånn gammel mann som sitter og humrer i skjeggen nederst, yep. Så er det jo en sånn belærende voice her, som sier sånn, you fell all the way down again. Well, there's nothing like getting back up. Og så er det sånn, dårlig motiverende quotes, ja. Hele tiden, ja. Som er irriterende. Ja, og så har jeg fortsatt på Kirby's Return to Dreamland Deluxe. Kommer anmeldelse av det i neste episode. Ja. Jeg har jo snakket mye om det, så jeg vil bare nevne at jeg har fortsatt å spille det. Og jeg har jo ikke spilt det før. Det kom jo i utgangspunktet til Wii i 2011. Dette er jo en ny utgivelse med bedre grafikk og sånn.
Jeg trodde jeg nærmet meg slutten på det spillet. Jeg trodde jeg skulle runde det på søndag. Men nei da. Det viste seg at det var mye mer innhold gitt. Ja. Når jeg trodde jeg hadde kommet til siste verden, ja, da var det masse mer. Da var det mer. Så det er jeg veldig glad for. Ja. For det er et bra spill. Mm. Hvis man liker plattformspill, så er det et safe buy. Det eneste er at det er nok litt for lett. Jeg har nå 40 liv. I spillet. Ja. Så det er ikke noe, det er ikke noe som står på spill. Men det er på en måte ikke heller det som er poenget med spillet. Poenget er å teste ut masse forskjellige abilities, prøve å komme seg videre på ulike måter. Hva liker jeg best? Liker jeg pisken? Liker jeg sverde? Liker jeg is-Kirby? Liker jeg flamme? Liker jeg å fly? Og så videre og så videre. Så det er egentlig bare å prøve å finne alle collectibles og leke seg rundt i spillet. Det er en lekegrind av et spill. Så helt til slutt så har jeg dyppet så vidt tåa ned i et spill som heter Aces and Adventures. Ok. Tusen hjertelig takk til Kenneth som tipset meg om det her på Discord. Jeg har bare så vidt begynt, men jeg koser meg veldig, veldig. Jeg kommer til å spille det en del. Mm. Det vet jeg allerede, for dette er et deckbuilder-spill. Sånn som Slay the Spire. Ja. Bare at det bruker poker-mekanikk i stedet for liksom kort med mana og fighting og shield og sånn. Ok. Så du bygger et deck med ulike abilities. Mm. Du kan velge en klasse, warrior, rogue og så videre. Og så spiller du med en helt vanlig kortstokk, pluss disse abilitiesene dine. Ja. Så når du møter en fiende, så angriper du dem med det du har av Texas Hold'em-aktig pokerkort. Så hvis du ser, å, jeg har pari otter, så legger du på pari otter. Og da må motstanderen din spille også et par for å kunne slå deg. Eller noe som er bedre. For eksempel tre like eller flush. Eller ja. Så man spiller pokermekanikk mot hverandre da. Og hvis du slår motstanderens pokerhånd, så tar fienden da så mye skade som antall kort som du har spilt ut. Så hvis du vinner med par i 8 mot par i 5, ja, så tar han 2 skade. Fordi du har spilt 2 kort. Ok. Hvis du vinner med flush i hjerter, da tar motstanderen 5 skade. For det er 5 kort i en flush. Ja. Ikke sant? Ja, ja. Så det er egentlig bare sånn det er. Aces and Adventures. Det er en veldig sånn sterk eventyrfølelse. Godt voisa. Spennende fortellinger. Sånn, you go into the forest. Og så er det sånn, vil du gå rundt skogen? Eller vil du ta den farlige veien gjennom? Og så er det sånn, du tar forskjellige valg og sånn. Ja. En slags rogue-like på en måte også da. Fordi du ser hvor langt du kommer. Og hvis du klarer det, så får du en tid. Ja, du klarte det på 17 minutter. Eller du klarte det ikke om å begynne med dette. Ja. Masse leveling, masse kjør, og ikke noen mikrotransaksjoner i det hele tatt. Det burde jo automatisk gi et spill en karakter høyere hver gang. Jeg synes også det. Ja. I hvert fall hvis det er 1-10, da burde de det høyere. Du betaler liksom litt over 200 kroner for spillet, og så må du må bare spille spillet for å låse opp nye ting. Mm. Det er så deilig. Mm. Akkurat som det var før. Trenger ikke å gjøre noe annet enn å bare spille med spillet. Ja. Så det er det jeg har spilt siden sist. Masse forskjellig. Var det noe du fikk lyst til å prøve av de forskjellige tingene? Altså, jeg er jo ikke en deckbuilder av rang. Du ble veldig giret av å høre om Getting Over It. Har du spilt det i det hele tatt før? Nei, jeg har ikke det. Åh, du må jo være. Kanskje det er det som jeg skal rett og slett sette opp at jeg skal ha spilt dette neste gang? Ja, og i hvert fall sånn neste gang du har lyst til å streame. Det har vært gøy, fordi Jump King er jo kanskje en av våre mest suksessrike streams noensinne, da du spilte Jump King, og spesielt den etterfølgende videoen. Ja, det var så ekte. Fordi jeg tenkte, skal jeg være helt ærlig, da jeg begynte å spille Jump King, så tenkte jeg at nå, litt som jeg spurte deg i sted, jeg tror jeg kommer til å måtte bare skru opp 15% på hvor irritert jeg blir, sånn at det liksom, det blir en god stream. Jeg trengte ikke det. Jeg måtte nesten holde meg heller litt i skinnet, fordi jeg ble så rasende. Sånn sinne som man ikke vanligvis har. Primalsinne. Det var så gøy da du fant en lua og bare så var det ingenting. Jeg jobbet dritlenge for å finne en lue som lå gjemt bak en mur. Så var det ingenting. Den ga deg bare, du bare så litt teitere ut. Ja. Ja. Ja, nei, men Getting Over It med Hasse Hoppe. Jeg vil ha den streamen, men aller først så vil jeg ha Ha med dag. Ha med dag. Ha med ting etter ditt behag. Har han med i dag? Har han med to bokser med? Brus eller noe som kan minne om litt te? Jeg vet ikke om det er bare brus jeg har tatt med. Du har både kaffe og te på denne ha-med-dag. Han har kanskje med seg noe som vil få deg til å le? På meg? Eller er det kanskje heller et tv-spill som er gammelt og
Og nei du, jeg har ikke noe som gammelt og jeg har derimot et tips og triks, for det Ramedag. Jeg hater når man tror man har et rimord, så har man ikke det. Jeg elsket den introen. Gammelt også. Ja. Ja, det, det var veldig, veldig bra. Ja. Har du tatt med deg noe hit i dag? Ja, ikke noe fysisk, men jeg har med meg noe som utfordrer konseptet. Ja, så deilig da! Ja, ja. Vil du jeg skal begynne? Ja, veldig gjerne. Ok, fordi da vil jeg bare begynne med å snakke litt om humorteori. Åh! Fordi for... Jeg lurer på om det var 10 år siden ish, så ble det gjort en stor, stor undersøkelse i hele verden, der de skulle finne ut av hva er det som er mest universelt morsomt for alle. Altså i gjennomsnitt, hva er det som lettest får folk til å le? Oi. Og på andre plass... Har noen tanker? Ja, man har jo tanker der. Ja. På andre plass var det å se folk skade seg uten at det får at du får vare med en, at man ikke dør eller mister en arm og sånne ting, sånn at du snurper på isen, bare, at du ser liksom dum ut, men du skjønner at det gikk bra. Kan jeg skyte inn noe der uten at du mister tankerekka di? Ja. Bra. Da jeg jobbet i P3, NRK, så hadde vi innimellom en gang i året sånn workshops hvor man ble delt inn i forskjellige bord, og så skulle man utvikle ideer basert på noen ideer som var meldt inn. Ikke sant? Og da var det bare en lapp som lå på de forskjellige bordene, så sto det for eksempel sånn reiseprogram med en kokk, for eksempel. Det sto på et bord. Mm. På et eget bord så sto det bare folk som faller. Man trenger jo ikke mer enn den lappen, på en måte. Og det var hele arbeidet den dagen. Ja. Utviklet TV-program som i kjernen av det folk som faller. Fordi nettopp det du sier der, det er nettopp det. Folk synes det er morsomt. Folk synes det er morsomt. Så det kommer jo da på andre plass. På første plass så var det å se et menneske prøve å holde seg alvorlig, men så begynner de å le. Og eksempelet de brukte da var en nyhetsoppleser fra BBC som skal snakke om en alvorlig ting, eller ikke sånn folkemordalvorlig ting, men bare sånn en seriøs ting. Men så har det jo nettopp vært et klipp som er der skjer et eller annet gøy, og så prøver de å holde seg, og så kommer det da etter hvert latter. Og det å se folk slite med det er det som er mest universelt morsomt for hele verden. Og dette har jo da VGTV og Mats Hansen hatt stor suksess med i Ikke lov å le på hytta. Det er jo det som er hele konseptet, og grunnen til at det har blitt kjempesvært. Og ikke minst den der vitsegreia som var først, den der sprute vann på hverandre, sitte du og Magnus Devold for eksempel, sitter ansikt til ansikt. Det heter Ikke lov å le bare. Ikke lov å le bare. Ja. Men det som er tingen er at Ikke lov å le har eksistert lenger enn den norske versjonen. Altså, det finnes andre land som har laget det. Ja. Og uten tvil, det land som har nailet det aller best, det er Japan. Som Oi. Med så mange andre ting. Ja. Og i Japan så har de et program som heter, det er en veldig rar titel, Documento. Jeg tror ikke de helt har skjønt hva det er de prøver å si med den titelen, men det heter Documento. Ja. Og det er rett og slett da en komiker som heter Hitoshi Matsumoto, som er uten tvil den største komikeren i Japan. Altså, på en måte var Atle Antonsen var før oktober 2022. Okay. Altså sånn, at hvis man spør en person, hvem er den største komikeren i Japan? Nei, ja, det er Hitoshi. Ja. Så han er på en måte lederen, og så tar de da de 10 største, de flinkeste komikerne i Japan inn i et rom. Det er ikke en hytte, det er bare et rom. Sitter de rundt et bord. Og der, til forskjell fra ikke å være på hytta der du på en måte kan sanke poeng og minuspoeng og sånn, så er det at hvis du ler, så får du et gult kort. Hvis det skjer igjen, så får du oransje kort. Og hvis du da ler en tredje gang, da er det rødt kort, og du er utvist. Ja. Men det som da er ekstra gøy, er at hvis du blir utvist, så kan du ikke lenger vinne. Du kan ikke lenger vinne pengepremien. Alle må ta med seg 100 000 kroner. Alle må ta med seg 100 000 kroner til dette rommet, av sine egne penger. Oi. Så til sammen så er det jo da 1 million kroner. Som er det i seg selv er absurd. Programlederen må også gjøre det. Han er ganske sur for at han må gjøre det hver gang. Og hvis du da ryker ut, så kan ikke du vinne de pengene lenger, men du kan komme inn igjen i rommet som en zombie. Oh, ja. Og det vil ikke si at du, altså ikke en bokstavlig talt zombie, men en slags person som ikke kan vinne, men som kan gjøre hva som helst for at de andre skal begynne å le. Som Jon Brungått på som, Ikke lov å le på hytta. Akkurat som Jon Brungått. Og dette skjer hele tiden. Og det er rett og slett så forbanna gøy. Og dette er like gøy for folk som ikke har studert japansk. Det er tekster på Amazon Prime.
Og jeg mener at japanere har, altså, de to store humorlandene i verden er jo USA og Storbritannia, ikke sant? Mm, mm. Jeg mener at Japan er på en veldig god tredjeplass. Ja, de har, de er veldig gode på slapstick, de er veldig gode på rare ting, de er veldig gode på lytehumor, og de er, veldig, de er kjempeslemme med hverandre. De sier grusomme, grusomme ting som aldri man kunne sagt på norske TV-programmer. Ja, ja. Og det er altså, det er bare kjempegøy, og de drar det i så rare retninger, og de har blant annet liksom en mikrofon på do, så at hver gang noen er på do, så får du høre det, og da prøver ja. Folk da for eksempel å bæsje på veldig morsomme, rytmiske måter og sånn. Altså, det er helt nydelig. Ekstremt universelt. Det høres ut som noe jeg veldig gjerne har lyst til å se på. Ja, og jeg tror det ligger 3 sesonger ute på Amazon Prime. Sesong 3 er best. Ja, hva er det heter, sa du? Documental med Hitoshi Matsumoto. Documental, ja. Ja. Perfekt, jeg skal se på det med en gang jeg kommer hjem, for jeg ser på nemlig Clarkson's Farm, sesong 2, så da kan jeg også samtidig bare kline til med det. Ja, vi kan se det samtidig. For et par uker siden, så var jeg hjemme hos min gode Gran Turismo-kompis, som jeg har nevnt her et par ganger i podcasten, nemlig Hans Magnus. Og han er jo veldig, veldig lydnerd. Ok. Han har et eget rom i kjelleren sin, som i huset sitt, som er liksom korrekt konstruert for perfekt akustikk i det rommet. Det har lydplater montert riktige steder rundt omkring, i taket på veggene og sånn, sånn at lyden er helt flat der inne. Mm. Altså det begrenser romklang da. Og så har han selvfølgelig en helt superbra forsterker og kanonhøytalere og alt sånn. Og så tok han med meg inn der for å høre på musikk. Og det er en utrolig fin opplevelse, fordi det er jo sånn som man aldri får mulighet til ellers. Mm. Å høre musikk sånn det skulle høres. Liksom. Ja, ja, ja. Så jeg hadde selvfølgelig lyst til å høre på White Album i Mono, for eksempel. Men nå fikk jeg gåsehud! Ja! Men det var ikke det. Han viste meg en svensk elektronikaduo, som etter at han har gjort det, tok meg helt med storm. Oi. De heter Gidge. G-I-D-G-E. G-I-D-G-E. Det er en duo fra Umeå i Sverige. Umeå! Som består av da Ludvig Stoltermann og Jonathan Nilsson. Rent sånn utseendemessig, så ser de ut som 2 ganger Gundelach. Da skjønner du. Ja, jeg ser det. Og da skjønner du hva jeg mener med sånn typ musikken. Ja. For den er i samme gata. Jeg har prøvd å tenke litt sånn, hva kan jeg sammenligne det med av musikalske referanser? Det er litt vanskelig. Det er nordisk elektronisk musikk, altså sånn kald elektronika, ja. Med tydelig inspirasjon fra kulturen, masse natur her oppe, den følelsen av å være på i Nord-Sverige, liksom. Kanskje det mest introverte fra Røyksopp. Noen av de liksom lengste låtene fra Senior-albumet. Ja. Og litt James Blake. Oi, litt grøtete vokal. Litt rann, ja, ja. Litt rann. Ja. Det er i hvert fall utrolig digg å stresse ned med. Jeg drømmer meg helt bort i det når jeg hører på det. Og det er veldig, veldig deilig å jobbe til. Hele manuset til denne episoden her ble skrevet med Gidge i bakgrunnen. Så jeg skal bare sette på litt nå, bare sånn som referanse, sånn at vi, uten å bli content-blokka selvfølgelig, men kan høre på litt rann av det. Nå bare hopper jeg. Dette er sånn veldig lange låter, så jeg hopper bare midt inne i en, sånn at du skjønner liksom typen musikk da. Fint. Det er kjempefint. Jeg ser for meg at det er veldig kult å være på konsert med. Typ på Sentrum Scene eller et eller annet, hvor det er sånn rungende bass i bånd der. Ja. Kan du si hva den låta spesifikt het? Q-U-A-S-A-R. Kazar. Jeg likte det kjempegodt. Ja, så bra. Hele albumet New Light er veldig, veldig bra. Egentlig er alt veldig fint der også. Så Gidge, sjekk det ut. Og ikke minst bli kjent med noen som har lydrom. For det der fikk jeg veldig lyst til å teste ut. Ja, for det var en veldig god opplevelse. Innimellom så er det sånn classic albums konserter rundt omkring i Norge. Mm. Der hvor man bruker sånn fantastiske album fra, nei, høytaleranlegg fra Hi-Fi-klubben og sånn. Man ja. Sponsorer med dem, og så bare sitter man sammen i et rom og hører på for eksempel OK Computer, da, sånn som jeg gjorde på Kulturhuset. Det var helt fantastisk! Ja. De opplevelsene her er... Ja, det er kul at du hører ting fra musikken som du aldri har hørt før, fordi du ikke har hatt så bra
lydstyr da. Ok, jeg skal bli kjent med han, og så skal jeg ta over det vennskapet. Ja, gjør det. Vi skal snakke litt om nyheter. I am your father. Mitt navn Andreas Edman, og dette her, det Nerdenytt. Hasse, det NFI-tid igjen. Ja! Ja, den tiden elsker vi i Nerdelandslaget. Det jo tiden der Norsk Filminstitutt deler ut masse, masse penger til norsk spillutvikling, og så kommenterer vi da på de nyhetene, fordi vi gjør oss selv til sånne store dommefolk. Mm. Og så kommenterer vi på den lille heispitchen av spillene vi får servert. Og da skal vi da hylle eller slakte ja. Disse norske spillene. Ja, så her skal vi ikke tildele penger, vi skal bare si... Jo. Vi skal hylle eller slakte nye norske spillutgivelser, kun basert på et par setninger om dem, da, ja. Som skrevet av Erik Fossum i Pressfire. Hei til deg, takk Hei. Til deg. Og så skal du få gjette hvor mye penger de har tildelt. Sånn var det dette var inne på i fjor. Ja. Kjempegøy. Og de summene de varierer fra 200 000 til 6 millioner ja. Som spillene har fått. Og hva den totale potten? Du, det husker jeg ikke. Det helt greit. Det husker jeg ikke. Det fire nye spill. Som har blitt tildelt penger denne gangen. Og så det to prosjekter som har fått støtte tidligere. Som har fått litt mer okay. I denne runden. Og først ut så et nytt spill fra Megapop. Som et spillselskap her i Oslo. Det ligger borte på Røkka. Det jo et selskap som vi snakket om for bare et par uker siden. For da spilte jeg Rob Riches. Som deres puzzle-spill. Mm. Til Nintendo Switch. Eller det til andre plattformer også. Men det kom nylig til Switch. Veldig bra puzzle-spill på Switch. Hvis man har lyst på et... håndholdt puzzle-spill på bussen. Mm. Men det ikke det vi skal snakke om nå. Nå skal vi snakke om Life Below. Low, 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 low. Wow. Fra Megapop. Ja. Nå følte jeg var et lydrom. Ja. Her kommer pitchen. Ja. Life Below strategispillet som setter deg i rollen som forvalter av havet, og lar deg bygge korallrev for å ivareta økologien og undervannslivet. Megapop omtaler selv spillet som ikke en city builder, men en reef builder. Hva synes du? Du skal bygge ting i havet? Ja. Altså bygge på en måte Atlantis? Altså, Nei, du skal på en måte altså reef builder, det korallrev da. Du skal bygge korallrev? Ja, for å ivareta økologien i havet. Det høres veldig PK ut. Ja, det gjør det, og vi jo ikke glad i PK her. Vi jo Norges eneste anti-woke podd. Nei, men det høres ut som, altså, dessverre da, på grunn av, og dette har jeg jo vært kritisk mot før også, på grunn av litt av tildelingskriteriene til NFI, så det veldig mange norske spill som får støtte som sånn, dette et spill som handler om vikingtradisjon i Norge. Eller sånn, dette et spill der vi skal kommentere på noe historisk viktig. Ja. Sånn, dette spillet skal redde verden og være utdanningsbasert, fordi da får du penger. Til det. Ja. Men ok, se for deg dette da. Du starter dette spillet, du glad i for eksempel City Skylines, du glad i The Sims, ja. Og denne gangen så handler det om under overflaten av havet, og du skal bygge korallrev for å ivareta økologi og undervannsliv. Ja. Nei, altså, det å gå fra det å liksom bygge en hel by med infrastruktur og elektrisitet og masse greier, det så mye forskjellig man kan gjøre der. Så bare se for meg, altså, hvor gøy det i lengden å bygge korallrev? Her handler det Altså, hvis det ser dritfett ut, ja. Hvis det liksom, hvis det kule fisker og bra undervannsgrafikk og sånn, så kan jeg jo sikkert like det. Men jeg er ikke helt solgt. Nei, jeg tror jeg digger det hvis jeg får Subnautica-følelsen. Det vil man ha. Altså at det fargerikt, det vibrant, og som du sier da, det varierende og masse forskjellig du kan oppdage. Og sånne som marinbiolog, Pia Vedalen, som har vært gjest her før, hun sier jo sånn, det så mye vi ikke vet, og alt under havet jo mye mer spennende enn det som oppe og overlatende. Så hvis de klarer å få fram det da. Men ja, hvor mye penger hadde du gitt? Det var mellom 200 000 og 6 millioner. Ja, hvor mye penger tror du de har fått? Det vel kanskje bedre å gjette på. Jeg tror at de har fått... 450 000 kroner. Ja. De har fått 2,9 millioner. 2 millioner 950 000. Det mye penger! Ja. Forvalte godt! Ja, forvalte godt. Okay. Vi skal videre fra et sjøspill til et annet. Maritime! Dette altså Maritime fra Vertebra. Vertebra. Det jo et latinsk ord. Umulig å si. Vertebrae. Entertainment på Hamar. Her pitchen. Maritime er en 2D-plattformer med RPG-elementer, hvor du styrer en fisker som må fange store beist i et post-apokalyptisk Norge. Men fiskestanger kan brukes til å både fange fisk og klatre, slåss med og løse gåter. Det loves til og med romantiske innslag. Oi.
Ok. Du har en fiskestang. Hva brukte du fiskestangen til? Fiskestangen kan brukes til både å fange fisk og å klatre, slåss med og løse gåter. Ja, en multitool fiskestang. Ja, en 2D-plattformer med RPG-elementer hvor du har en fiskestang. Ja, jeg er ikke en fisker av natur. Nei. Men tiltaler det deg, det er liksom den estetikken? Ja, ja, ja. 2D-plattform, er det pixel art? Jeg vet ikke, sikkert. Det står jo å fange store beist i et postapokalyptisk Norge. Det er veldig mange spill i ett spill. Du skal ha romantiske innslag og klatre med fiskestangen din. Og ja, men det at det er satt i et postapokalyptisk Norge, det kan jeg like. At jeg kan kjenne igjen trolltunga eller postkyrobygget på en måte. Det tiltaler meg litt. Ja. Så det er den biten som jeg er mest giret på, ikke fiskestangbiten. Nei. Hvor mange penger tror du de har fått på Hamar? Jeg tror at de har fått 570 000 kroner. Ja, de har fått 200 000. Men noe sier meg at kanskje vi burde tenke på sånn, hva er omfanget her? 2D-plattformer. Krever kanskje ikke så mye penger å utvikle. Jeg vet ikke. Ja, det er sant, det er sant. Ok, neste spill. Så skal vi langt opp i nord. Helt opp til Finnmark. Til High North Studios. Det liker jeg veldig godt at de bare heter det fordi de er i Finnmark. Ja, han rått å utvikle spill i Finnmark. Ja, ja. Down South Studios skal jeg lage i Mandal. Skald Against the Black Priory. Skald Against the Black Priory heter det spillet. Skald er et old school RPG-spill satt til en dyster og mørk fantasiverden. Valgene du tar underveis i spillet har stor betydning, ettersom de påvirker utfallet av historien. Spillet er turbasert, og i tactics-sjangeren, hvor du slår til et rutemønsteraktig område, ikke ulikt XCOM, med flere figurer på laget. Ok. Det er litt vagt, sånn utover at det er et XCOM-aktig spill, og at det er en fantasy-setting. Ja. Jeg synes det var litt vanskelig å få tak på hva dette egentlig er. Altså, jeg elsker jo XCOM-aktige spill. Old school RPG, sier de. Ja. At valgene du tar har stor betydning. De påvirker historien. Og så er det tactics som er liksom gameplayet da. Ja. Nei, altså, jo, det er mange ord der som jeg liker. Jeg bare får ikke noe. Jeg får ikke noe grep om hva dette egentlig er, altså. Nei. Sorry. Nei, ja. Jeg tror at de har fått 270 000 kroner. De har fått 825 000 kroner. Skal det ikke være en tendens som gjør at det skal være lettere for oss å gjette det her? Det forrige spillet fikk 200. Ja. Nei, det fikk 825, ja. Ok, Skogdal er det neste spillet. Og det er det tredje siste her. Det kommer fra indieutvikler Erlend Kirkebø. En fyr, det er alltid gøy. Utvikler Erlend Kirkebø, han utviklet jo nydelig Icewall, som er en nytenkning av klassikeren Space Invaders. Men Skogdal, hans nye spill, er et strategisk roguelike-aktig kortspill, satt til 90-tallets Bygde-Norge, med en særdeles spesiell blyant-stil. Ok, nå er jeg tent. Ja. Ikke på grunn av, var det deckbuilder du sa? Ja, ja. Roguelike kortspill. Ja, den biten er du veldig gira på, ja. Mens jeg er veldig gira på nye grafiske stiler. Vi har ikke sett så veldig mye blyant-tegninger siden A-ha's musikkvideo til Take On Me. Nei, og ditt favorittspill, Obra Dinn. Nei, ikke favorittspill, men ja, det er på topp 5, altså. Ja, det har jo, det har litt sånn blyant-stil. Dette er jeg gira på. Vil du si noe om hvor giret du er før jeg gjetter? Jeg synes det er utrolig gøy med Erlend Kirkebø. Jeg synes Icewall så utrolig bra ut. Det var jo også nominert på spillprisen. Og jeg tenker at han er et stort talent. Så jeg har lyst til å teste det. Ja. Og strategisk roguelike kortspill er jo rett og bingo til, som du sa. Ja. Jeg tenker jo at dette er en person, at de kanskje har gitt sånn cirka en årslønn. Så han har fått 500 000. Ja. Godt resonert, men det er bare 200 000. Men det var helt riktig resonert. Det er bare en person. Ok, det neste spillet har det mest tullete titelen. Dette er Astride, eller Astri, bare med E på slutten. Astri E. Ja. Astride er et kommende hestespill. Det er et kommende hestespill. Det er det. Fra Ride Ho Games, der du får muligheten til å ri og trene opp hester, pusse opp en gård og spille på nett med andre. Ja. Ja, ja, ja. Nei, hester er kule, de, altså. Astride. Astride. Her kan man jo
endelig få altså snakke til en gruppe gay, mennesker som ikke nødvendigvis har spilt så mye, altså hestefolket. Ja, en hestesimulator her. Ja. Mm. Og det har jeg ikke sett så veldig mye av før. Jeg kommer ikke til å spille det selv, for jeg er ikke så veldig opptatt av hest. Nei. Men jeg har flere min kusine på 12, hun skal gi det spillet til hvis det blir utgitt. Og dette spillet har fått 300 000 kroner. Ja, det har fått 781 000 kroner. Sebastian er mye flinkere enn meg på det her. På penger. Ja. Men jeg føler at han har sittet i en sånn frifondkomitee eller sånn UKM eller noe og delt ut penger. Vi skal til det siste spillet, og det er rett og slett Svalbard, spillet fra Red Thread Games i Oslo. Og Red Thread Games er vel et av de mest suksessrike norske spillstudiene bak Funcom og Among the Sleep spillselskapet Krillbyte, hvis ikke det er like suksessrikt. Svalbard er rett og slett, hold deg fast, et narrativt overlevelsespill fra teamet bak Drømmefall, hvor du inntar rollen som en pilgrim som skal utforske og overleve i et postapokalyptisk Svalbard på jakt etter dommedagsvelvet. Dette er Andreas som lager hjertebank. Spennende. Ok, altså Drømmefall er jo et av dine suverene favorittspill. Ja, i hvert fall den lengste reisen, men hele det universet der, den lengste reisen, Drømmefall, Dreamfall Chapters, veldig glad i det, Så basert på det, så kan man jo få veldig, bli veldig giret på det her. Jeg føler jo veldig mye skal nå være postapokalyptisk. Ja. Så tenker jeg sånn, Svalbard, det er så lite der at hvordan, altså, det er jo stort sett bare is der, så hvor postapokalyptisk kan det bli der? Is og fjell og nordrussiske gamle byer. Gamle byer i Vladivostok. Nei, det er i Russland. Men ja. Men jeg har bunnsolid tro på Red Thread Games. Mm. Jeg ser for meg at det kan være masse kule isbjørner der, for eksempel. Mm. Og jeg liker veldig godt isbjørner. Ja. Så de har nok fått en god slant. De har faktisk fått 2,7 millioner kroner. Mm. De har fått 6 millioner. Gratulerer med dagen da. Mm. Fy faen. Og det er andre gang de får penger. Så nå tror jeg de har fått over 10 millioner til dette spillet. Og det er jo kjempedyrt å lage. Dette er et storspill altså. Mm. Var det Draugen, det forrige spillet dere set? Som også var et sånt... Ragnar Tørnqvist-spillet, ja. Og det er jo... Ragnar Tørnqvist er jo også i kjernen av utviklingen her i Svalbard. Jeg gleder meg veldig til dette. Jeg tror det blir utrolig gøy. Mm. Takk for en fin runde. Takk det samme. Vi skal ut av landet, vi. Vi skal ut og bygge byer igjen, nemlig, i spillet som har fullstendig overtatt citybuildermarkedet etter den feilede SimCity-franchisen. Tenk at de kom med et spill liksom for 10 år siden, og så var det så dårlig at det bare døde hele franchisen. Helt utrolig. Men nå har altså Cities Skylines tatt over det hullet i spillmarkedet. Paradox Interactive og utvikler Colossal Order. De har avslørt oppfølgeren til det populære bybyggerspillet City Skylines. De har jo solgt mer enn 12 millioner eksemplarer siden lanseringen i 2015. Vi vet ikke så veldig mye om Cities Skylines 2 enda, bortsett fra at spillet nå har årstider, og vil ha støtte for mods i spillet fra dag 1, og det er jo veldig viktig i den typen spill som dette. Mm. For man ønsker jo for eksempel å lage, for eksempel, hvis man er fra Kanada, så vil man ha butikker som kun er i Kanada, for eksempel, sånne ting. Mm. Spillet slippes til PC, Xbox Series SX og PlayStation 5 i løpet av 2023. Og reaksjonene på nett, de er veldig positive enda. Det spillet har en ivrig brukerbase. Det eneste som folk stiller spørsmålstegn ved, det er, trenger vi egentlig en oppfølger til dette spillet? Mm. For dette er jo et spill som er i utvikling, ikke sant? Mods og så videre, sånn som vi snakker om nå. Ja, men er det ikke gøy med nye ting da? Jeg vet ikke. Det er gøy med nye ting. Ja, nei altså, jeg tenker jo at dette, at, som, litt som du sier, at det kunne vært et games as a service-spill som bare får kontinuelle oppdateringer på en måte. Mm, mm. Men de er jo helt tydelig veldig, veldig flinke på det de gjør. De har nå fått et slags monopol på det å bygge byer. Så altså, hvis de bare ikke driter seg ut, så kommer det til å bli dritbra. Ja, det er mange som er veldig glad i det. Frida i Level Up for eksempel spiller det masse og elsker det. Og apropos oppfølgere, et av verdens aller største spill ser nå ut til å få en oppfølger. Hæ? Det er Pressfire.no som skriver det. Ryktene har svirret lenge om at CSGO skulle få en oppdatering slik som Dota 2 fikk for noen år siden. Altså bare en sånn ny motor under panseret da. De skulle bare liksom oppdatere det litt. Men nå virker det som det er enda større ting i vente for verdens mest populære e-sport. Det er den erfarne og troverdige spilljournalisten Richard Lewis som skriver i en artikkel at han har kilder på at Valve jobber med Counter-Strike 2. Wow!
Altså, det to ting der. Det ene at det Counter-Strike 2. Det andre at Valve lager spill! Ja, det helt utrolig! Counter-Strike 2, det skal kjøre på spillmotoren Source 2, som også den som driver Half-Life Alyx. Derfor så kommer det til å kommunisere dobbelt så ofte med servere. Altså, ha dobbelt antall ticks da, som okay. det CS har i dag. Mm-hmm. Med andre ord, oppleves langt raskere enn dagens CSGO. Og mindre sjanse for lag, etc. Kildene sier at en gruppe proffspillere allerede har testet spillet hos Valve, og at betaen av CS2 er ute senest 1. april. Å, herregud. Det en måned til, altså. Ja. Altså, CS2? Skal det virkelig skje? Skal det skje? Helt nytt CS? Ja, for det kom i 1999, liksom. Ja. Og nå, altså 24 år senere. Ja, og vi har jo hatt liksom CS1.6, vi har hatt CS... hva heter det? Source. Og vi har hatt nå CSGO. Ja. Og da CS Source kom, så ble jo det et veldig stort problem for e-sportscenen. Fordi de ville fortsette å spille på 1.6, fordi Source ikke hadde... Altså, det man var god til i 1.6... ble ikke oversatt til Source. Så alle de som var profesjonelle utøvere, de var sånn, ja, men jeg ræva i Source. Jeg må fortsette å spille 1.6. Og det et problem når Valve da begynte bare å støtte Source, ikke sant? Og alle turneringene, alle pengene og sånn var der. Og så kom jo heldigvis CSGO da, som gikk nærmere 1.6, og så ble man enig. Mm. Men hva om det nå blir en helt sånn toss opp igjen da? Ja. Tenk på de som lever av å være AVP-spillere, og så er det plutselig helt useless, for eksempel. Dette nok Valve veldig bevisste på. Mm. Klok av skade fra Source, tror jeg. Ja. Så, altså, men jeg bare tenker sånn, hva det de som spiller dette proft, og de som spiller det hjemme bare masse, hva det de har mest lyst på? Vil de bare ha veldig mye bedre grafikk, men at alt skal være det samme? Mm. Altså bare med raytracing og full pakke, liksom? Se for deg CS med raytracing. Fy faen, altså. Altså, jeg hadde begynt å spille igjen da. Utentil. Det har vært så fett. Ja. Wow. Og jeg ble gira selv. Ja. Etter at jeg begynte å spille Overwatch, så har jeg blitt mye mer gira på sånne nyheter som dette. Ja. Så dette kan... Når dette kommer, så skal du og jeg spille det her. Ja. Fordi jeg trenger å gruse noen i redaksjonen etter Stian slo meg 9-1 i Overwatch. Det skal du få lov til. Så skal vi ta med oss Poo da, vet du. Så blir vi en liten trio der. Hei, Lady Poo. Hei, Lady Poo. Ok. The Wolf Among Us 2. Et spill som jeg vet at du venter veldig på. Har fått en nedslående nyhet. For alle som veldig glad i den serien. Mm-hmm. Telltale har nå nemlig offentliggjort at de ikke bare utsetter spillets launch litt. De dytter det et år fram i tid. Ja. Det kommer ikke i 2023. Det kommer i 2024. Ho! Ja, det var den dagen. Nå har du ødelagt dagen min. Nei, det nedslående. Ja. Selvfølgelig. Ja. Og så det sånn som med hver eneste gang et spill blir utsatt, så må man på en måte bli lei seg, men på en annen måte tenke, ja, da blir det i hvert fall så bra som det skal bli. Ja, uten at noen dør på veien, for selskapet sier jo selv dette her om utsettelsen. We have made the difficult decision to delay The Wolf Among Us 2 out of 2023. We know it's frustrating to hear. As disappointed as you are hearing this, we feel even worse having to say it. We're committed to delivering the sequel fans deserve, and doing what's right for the game while protecting the health of our team. Bra! Det det som hovedgrunnen til at de utsetter det. Ja. På grunn av å unngå crunch. Og, dette... Hva skulle du si? Nei, jeg bare tenker... at kan det være at vi får se mer og mer av dette? At spill som har blitt annonsert blir utsatt fordi det har blitt så mye fokus rettet mot crunch-kultur og overarbeidet spillutviklere? Ja. Og i så fall... Greit, flott. Jeg helt enig. Ja. En del spillselskaper har jo tradisjonelt regnet inn crunch når de har budsjettert spillet. Mm. Sånn, de siste 4 ukene så skal vi jobbe dobbelt, liksom. Mm. Det veldig dumt. Men ja, det interessante her er jo at The Wolf Among Us 2 utvikles av veldig mange av de samme utviklerne som lagde originalspillet. Og du reagerte kanskje innledningsvis på at jeg faktisk omtalte selskapet som Telltale. Mm. For de gikk jo konkurs, sant? Ja. Men dette et nytt selskap med nye investorer. De samme ansatte og samme navn. Hvordan går det an? Det lov liksom? Jeg skjønner ikke at jeg visste ikke at det gikk an. Nei, ikke heller. Sony konkurs, så vi startet Sony. Med de samme folka. Ja, jeg liker det. Ja, ja, ja. Ja. Uansett, det originale Telltale-selskapet var veldig velkjent for dårlige arbeidsforhold. De var velkjent for det jeg sa i sted, å regne inn crunch som en del av budsjettene. Jamie Ottil, som CEO i nye Telltale, han sier dette her i et intervju med IGN.
I've done crunch before and I don't want to do it again. It's not fair to ask it. You can't plan a business around it. Burning people out or grinding them down is the wrong thing to do long term. It's not how you build a business. Så det jo fint da. Ja. Det ikke det? Ja, det fint. Jeg kan svelge den kamelen der og glede meg til det kommer og håper de koser seg mens de lager det. Ja, og så det masse andre spill å spille i mellomtiden. Ok. Apropos crunch, apropos utbrenthet, problemene fortsetter for alvor hos Beyond Good and Evil 2, utvikler Ubisoft Montpellier. Etter utallige utsettelser og endringer så har nå flere ansatte tatt sykepermisjon som følge av utbrenthet, skriver Gamer.no. Ja. Og det altså kilder som har snakket med spillmagasinet Kotaku, som forteller at sykefraværet har vokst seg så stort at det franske arbeidstilsynet satte i gang granskning av Ubisoft i desember. Ja. Så nå det altså et tredjepartsselskap som har tatt over arbeidet med å finne ut av hvordan det egentlig står til med de ansatte i Ubisoft. Det mørkt. Det vil du ikke, ass. Nei. At det skal stå så dårlig til at staten må hyre på et tredjepartsselskap for å finne ut av hva det som skjer i selskapet ditt. Ja, ja. Oppå alle de andre negative Ubisoft-nyhetene som har kommet til siste tiden. Ja, fordi samtidig så skal jo studiosjef Guillaume Carmona ha forlatt studio av uante grunner etter 3 år i toppjobben. Og det har også en rekke andre ledere i studio gjort. Sist vi så Beyond Good and Evil 2 var i 2018. Og det var 10 år etter at det først ble annonsert i 2008. Nå det 15 år siden Beyond Good and Evil 2 ble annonsert første gang. Og altså, Michel Ancel, som sto bak det første, han dro jo også for noen år siden. Ja, ja, og Rayman og alt. Han jobber nå som naturkonservator i en park. Altså, når du går dit, da er det uprent, altså. Bare sånn, han nekter å se på en PC igjen. Ja. Han skal bare kose med aper og gro trær. Ja. Nei, men Ubisoft forsikret jo tidligere i år om at spillet fortsatt på vei, men etter det Kotaku erfarer da, og kildene, så jobbes det enda ikke for fullt med prosjektet. Og ellers så har jo Ubisoft kansellert masse spill og utsatt Skull & Bones da, piratspillet. Ja. Jeg lurer på om det selskapet ikke kommer til å finnes altså, i 2024. Jeg kan se for meg at mange av disse IP-ene blir kjøpt opp av noen andre, og så begynner de på scratch og ikke har de arbeidsvilkårene som de har nå. Ja, fordi Ubisoft har nå like dårlig rykte som Activision Blizzard hadde for et par år siden, liksom. Vi skal til værmeldingen, og det en fin uke på Spillhorisonten denne uka også. 3 veldig forskjellige spill som da vi har bitt oss merke i. Og først ut så skal vi til Oni. Road to be the mightiest Oni. Som kommer ut på Switch, PS4, PS5 og PC torsdag 9. mars, nå på torsdag. Det et action-eventyrspill i en liten, men nydelig åpen verden. Det ser ut som noe helt særegent. Altså, det en artstil som minner om Breath of the Wild. Det minner om Pokémon. Men med fiender du slåss mot som inspirert av yokai, altså tradisjonell japansk mytologi da. Ja. Veldig sånn, du vet når man portretterer djevelen og sånn i japansk mytologi, sånn kjempestore smil og sånt, sånn ser fienden ut. Det veldig vanskelig å beskrive i en lydpodcast hvor pent det faktisk ser ut. Så hvis du liker eventyrspill sånn som Zelda, Ni no Kuni, den type spill, gå inn og søk opp Oni, Road to be the mightiest Oni. Ute på onsdag der, altså. Det neste spillet ut, det et annet unikt spill. Et klassisk double A-spill. Jeg veldig glad i double A-spill. Ja, et sted midt mellom indie og triple A. Ja, for det altså spill som polert, ja. Men som samtidig ikke har så enorme budsjetter, og derfor så tør de å ta sjanser. Ja. Og så finner de seg gjerne sin nisjepublikum, og så selger de ganske bra. Og dette action-adventure-spillet Clash, Artifacts of Chaos. Clash! Artifacts of Chaos. Det kommer også ut på onsdag til alle konsoler, unntatt Switch, og til PC. Og det det tredje spillet i Xenoclash-serien. Og som de andre spillene i den serien, så da combaten sentrert rundt melee-slossing med bare nevær. Det bare nevær man skal slåss med. Ja, det gøy, det liker vi. Hva det du så ut som du hadde sett et spøkelse? Nei, jeg sitter og ser på bilder fra det. Det så utrolig kul grafisk stil. Ja, det veldig, veldig særegent. Ja. I motsetning til de to andre spillene i den serien, som har vært i første person, så dette nå hovedsakelig tredje person, da. Litt som Grand Theft Auto. Ja, fordi, altså, det cel-shade, men det liksom, det så utrolig detaljrikt. Herregud, nå gikk jeg inn på en video, dette ser helt fantastisk ut! Ja! Åh!
Det ser veldig gøy ut. Tidligere så har også spillene i serien vært liksom levels med egne loading screens, men nå er verden sånn semi-åpen, og skaperne selv har sagt at det er inspirert av Bloodborne. Ikke det verste stedet å være inspirert av. Nei. Søk opp det her og se på det. Det ser så fett ut. Ja, det er veldig, veldig unik artstil. Det er verdt å sjekke ut hvis du liker slossing og gøy alle ting. Og så virker det som for meg da, som om 2023 er det store JRPG-året. Oi. Rett og slett. Jeg synes nesten ikke vi snakker om annet. Vi har snakket om One Punch, vi har snakket om Octopath Traveler 2. Hver eneste episode så kommer det et nytt JRPG. Og rett i halen av Octopath Traveler 2 så kommer nemlig neste tirsdag, 14. mars, den svært anerkjente JRPG-serien The Legend of Heroes, med en nyutgivelse av 2011-spillet Trails to Azure. Mm-hmm. Det er mange i chatten på Twitch her nå som spør hva heter dette spillet. Det forrige altså, så da må jeg gjenta det. Clash, Artifacts of Chaos. Clash, Artifacts of Chaos. Men ja, det vi snakker om nå er Trails to Azure i The Legend of Heroes-serien. Det er rett og slett klassisk JRPG. God gammeldags isometrisk Final Fantasy-stil. Mm. Det ser ut som Octopath Traveler liksom. Akkurat som andre JRPGs, du begynner med å dytte litt på små mobs og plukke noen blomster og sånn, og så ender du sannsynligvis med å kaste en gud inn i sola eller et eller annet sånt. Ja, ja, ja. Klassiske JRPG. Men det som er interessant med Trails to Azure, det er at det ble sluppet i 2011 i Japan til PSP. Ah, den glemte konsolen. Og så har det aldri fått en offisiell release. Nei. Utenfor Asia. Men nå, 12 år etter, så får vi det anerkjente, det hyllede spillet til Windows, til PlayStation, til Nintendo Switch. Og eneste grunn til at vi får det er fordi fans har pushet på og oversatt hele spillet. Så at selskapet sa sånn, åja, dette er en kjempebra oversettelse. Ja. Da bare lager vi spillet rundt den fan-oversettelsen. Ja. Og det elsker jeg, det er som Sonic Mania. Når spillskapere lytter til fansen og ser sånn, her har vi noe bra, ja, vi tar det inn i varmen. Men er det da, altså er resten av spillet pusset opp? Ja. Trenger det kanskje ikke? Eller jo, det er det. Jo da, ja, absolutt. Mm. Men det er jo en Final Fantasy-symmetrisk RPG-spill, så det er jo en veldig sånn pixel-stil da. Mm. Mm. Men det er klart, det er jo bedre oppløsning, for eksempel, for det kommer jo på PSP. I am your father! Mitt navn er Andreas Hedman, og dette her, det var Nerdnytt. Anmeldelse i Nerdelandslaget. Oh, yes. Vi har to anmeldelser i denne episoden. Og først ut er Ida sin anmeldelse av Hogwarts Legacy. Yes, sir. Dette, jeg har lyst til å si Harry Potter-spillet, men det er ikke det. For det handler ikke noe om Harry Potter. Nei, det gjør ikke det. Det er satt til samme univers, vil mange si. Ja, la oss høre hva Ida synes om det å være student på Hogwarts. En, det er ikke to, det er ikke tre, det er ikke fire, det er ikke fem. Det er ikke 16, 17, 18, 19, nei det er Sjuequester. Hassefar, nok en gang er du i studio, og nok en gang har vi selvfølgelig funnet ut at du skal være en spillkarakter som jeg skal finne ut av hvem er i. Og det er bare jeg som er her i dag. Jeg har ingen å lene meg på. Det betyr at jeg må stille deg spørsmål til jeg har klart det, eller ikke klart det. Ja. Har du noen regler denne gangen? Altså, vi skal fram til en spill-franchise. Mm. Såpass mye kan jeg si. Og så har jeg... Jeg kommer da til å være en karakter fra denne franchisen. Ja. Men... det er ikke på en helt tradisjonell måte. Jeg kan ikke si for mye, men jeg har okay. Tatt en liten... jeg vil ikke si at jeg jukser her, men jeg har tatt meg en liten frihet. Ja. Ja. De første fem spørsmålene må være om karakteren? Ja, det kan vi si. Ok. Da begynner jeg å stille spørsmålet om denne franchisen. Hei til deg. Er du en menneskelig karakter? I'm a human person, there is no doubt about it, okay? Ok, så du er også en mann, fordi du ville ha en annen stemme hvis du ikke hadde vært mann. If I were a woman, I would sound way different, don't you understand this? Ok, nå svarte du, så da regner jeg det som spørsmål nummer to. That's okay, we can say it was one question, okay? Ok. Har du en familie i spillet som du portretterer? In this game, I do not have a family. I would not say that at all. You never meet my family, but as far as you know, maybe I do have one.
Oi, ok, så det ikke relevant egentlig da. Not really, okay? Ja, understand me? Vi har bare stått for meg sånn, da mister vi for eksempel Nathan Drake, vi mister en del mannlige spillkarakterer som det sånn, åh, jeg revet mellom familien og... Så da det borte. Okay? I would never have such things to say in this game, okay? Ok, skyter du... Er du glad i å skyte, gutten min? Not in the traditional sense, you could say, but I can surely fire stuff out of my hands, okay? Okay. Er du en superhelt? No, that's not what we call it in this universe. I'm not a superhero. I'm just a hero fighting for what's right, okay? Oi, nå tror jeg kanskje jeg vet hvor vi skal. Liker du å banke opp andre folk? I kick ass and I kick ass on other people. I make them bleed, I make them sweat. I give them blue marks across their body. Okay? Okay, da kan vi begynne å snakke om spillet. For nå har vi stilt fem spørsmål. The five questions are over. Ja. You nail it. Er du mest kjent for å være på Nintendo-konsolen? Eller arcade, eller Nintendo, eller liksom... I suppose that is where I became famous. You must believe me there. But also arcade, as you said, that was very, very important for me, okay? Ja. Så du, er det sånn at når du skal slåss mot folk, gjør du det gata da, eller? Gjør du det gata når du slåss mot folk? I travel around the world, around to different continents and cities around the world, and people stand and watch. Yes, I do. In the streets, I guess you could say, okay? Do you understand this? I'm fighting for power, okay? Dette er utrolig bra, rett og slett utrolig bra... svart. Jeg sliter med å huske navnet på karakteren, men kan jeg spørre, har du et spesielt angrep som heter Hadouken? I do not have that attack, but I have been through that attack many times. I've had it in my face and in my body making blue marks all over the place. You understand me, okay? Okay, så vi skal til Street Fighter spillet. I can confirm that it is Street Fighter, indeed. But for one extra point, you must find out who am I really playing here, okay? Hvem er det da? Hvilke karakterer er det vi har da? Ryu og Ken og sånn har jo Hadouken, har jo det. Jeg har ikke spilt så mye Street Fighter, vet du. Bare sånn hos venner og sånn. Er det noen karakterer der som heter... Nei, jeg vet ikke. Er første bokstaven i navnet ditt Jodd? If the first letter in my name was J, it would be a different name. Because that's wrong, okay? I'm still fighting for freedom for my country and for my other people. Ja. Okay? Jeg sliter, altså. Jeg har lyst til å... Er du Ken? I am not Ken! I told you that I do not do the Hadoukens. Nei, ikke sant. Nei. I do not do the Hadoukens, okay? Hadoukens? Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke oversikt over rosteren i Street Fighter så godt. Jeg har bare spilt liksom Ryu og Ken og jeg har... For the first time in this game, I will give you a hint. We don't usually give out hints in two quest steps, okay? Okay. Here's the deal. Okay. I don't sound like this in the game. Oh. I sound like this in the movie. Oh, ja. Oh, hva er det han heter nå? Jeg vet jo, jeg har jo sett Arman i, altså Finom, i Nordavind spille denne karakteren. Noe på G. I can confirm it is on something on G. Do you want to hear one of my famous quotes from this movie, okay? Ja, jeg tror ikke jeg kommer noe nærmere, men... Troopers, I have just received new orders. Our superiors say the war is cancelled, and we can all go home. Bison is getting paid off for his crimes, and our friends will have died here. We will have died for nothing, but we can all go home. Jeg kommer ikke til å klare dette, altså. Jeg sier, jeg vet at det ikke er det, Gil, sier jeg. Gil is the right answer! Hæ? Nei, Gil is the right answer! Gil? And you know why? Because Jean-Claude Van Damme plays my American character with a more French accent. Men er det riktig, altså? Gil? It's right! Wow! Gil? Det høres ikke riktig ut i hodet ditt. Er du sikker på at det er sånn det uttales? Gil? Gil. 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 Ok. Do you want to hear a clip from how I sound like in this movie, alright? Ja. Okay, this is a famous scene from that movie. Understand me? Jeg er helt sikker på at det ikke var det. Ikke, ja. Yourself on television, you sick son of a bitch. So look at this.
I know you like to look at yourself on television, so look at this. And then he gives him the finger. Det utrolig bra, Hasse. Veldig, veldig godt levert. Takk. Nå må jeg google det, fordi... Altså, Gil jo da en amerikansk karakter, en militær fyr, som har dette veldig flate, høye håret. Ja. Så han ligner ikke på Jean-Claude Van Damme-versjonen i det hele tatt. Men jeg trodde det... Ja, for jeg trodde det... Ja, ikke sant? Jeg trodde kanskje det var... Kanskje man sier Guile? Ja, det var det jeg trodde, at det ble uttalt sånn. Mm. Jeg sa bare noe giga. Men kult! Ja! Jeg klarte Street Fighter! Hadouken, men shoot things out of my hands? Ja, han skyter noen sånne spinne disker-ting. Ja, perfekt. Mm. Veldig, veldig gøy. Du kjempeflink, og Jean-Claude Van Damme jo tydeligvis en inspirasjonskilde for deg. Ja, men ikke sånn. Ja. Men... hvordan klarer du deg når vi bytter ut ting du skyter ut av hendene med å være bundet på hender og føtter? Nei. Gå, lydplanken. Du, din lille piratgutt, jeg har surret rep rundt dine hender og dine føtter. Og jeg ble matros på denne skuta for mange år siden, men nå virker det som mine dager talte. Hopp ut på lydplanken, fortere enn svint. Nei, jeg vil stille meg noen spørsmål først i stedet. Det helt riktig. Du skal få noen spørsmål av meg, og så skal vi se da om du klarer å overleve lydplanken, eller om du må gå lydplanken. Og da det rett og slett sånn at det deg mot meg. Det skute, det mytteri, og det meg mot deg. Så hvis du klarer disse oppgavene, hvis du klarer mer enn halvparten, så må jeg gå lydplanken som skuta, altså for jeg jo dommer her. Ja. Hvis du klarer, hvis jeg klarer, altså hvis du ikke klarer oppgavene, så må du gå lydplanken. Ja, ja. Men hvor mange poeng det totalt? Det jo 7 poeng da. Ikke sant? Så hvis du klarer 4, så har du vunnet. Jeg vil likevel alle spørsmålene. Ja, det klart det. Det klart du skal få det. Ja. Og jeg nok en gang veldig, veldig glad for å si at Septastic, han har komponert en lydplanke som spesialtilpasset deg, min venn. Altså, du beriker denne podcasten så mye, Septastic. Jeg elsker deg. Ja, for dette filmmusikk. Nok en gang. Jeg fucking simmer det, eller? Han blir så glad. Jeg blir så glad! Han faller bakover på stolen og sier «Jeg har en sjanse», tenker du nå? Jeg tenker det. Ok, her kommer den første oppgaven. Vi skal fram til hvilken film dette hentet fra. Dette hentet fra Sherlock Holmes fra 2008 av Guy Ritchie. Og komponisten Hans Zimmer. Og den heter Discombobulate-sangen. Ja, det helt riktig alt sammen. Her kommer oppfølgingsspørsmålet. Hvem spilte Sherlock Holmes og Dr. Watson i filmene fra 2009 og 2011? Det Robert Downey Jr. og det Jude Law. Veldig bra. Da har vi to poeng til deg. Ja. Hittil. Ok, her kommer den andre oppgaven. Rop navnet ditt da, eller bare svar du, ja, okay. Hvis du vet det på et tidspunkt. Ok. Oi. Så jeg har hørt det 1000 ganger, nå fikk jeg jernteppe. Åh, fytterikkeren. Fytterikkeren. Ja, det Løvenes konge. Det helt riktig! Flaut. Har du lyst til å prøve deg på låttitel også, eller? Det er ikke meningen. Åh, ja, nei, på ingen måte. Nei, dette This Land fra Lion King. Ok, oppfordringsspørsmål. Du har 3 poeng. Hvilket år ble Lion King, altså tegnefilmen, gitt ut? 94. Helt riktig. Gratulerer, 4 av 4. Jeg vet hvem som skal gå lydplanken her i dag, men vi skal videre til neste oppgave vi. Hvor skal vi her? Interstellar. Helt riktig! Ja. Det er så gøy, fordi dette jo... du skulle hatt en eller annen filmpodcast. Jeg burde det. Hvor det var gå filmrullen. Mm. Eller rull filmrullen. Rull filmrullen på planken.
Det hadde vært quizen der da. Mm. Men spørsmålet, dette er jo, dette er pisslett. Men, ja, ja. Hvem regisserte Interstellar da? Det er Sir Christopher Nolan. Helt riktig. 6 poeng. Og hva er fellesnevneren her? Hans Zimmer. Det er helt riktig! Volare! Ho! Vantare! Ho! 7 av 7 mulige poeng, altså. Tusen takk, Septastic! Helt utrolig rått, og det betyr... Å oh, nei! Bordet har snudd. Nå er det du, kaptein, som må ut på planken, ok? Å oh, nei, jeg er ukjent med dette formatet. Nå dytter jeg deg med mitt sverd, ok? Ah! Og du faller! Pass deg for haien! Og der døde kapteinen. Og haien prompa etter å ha spist deg. Ja. Hva skal vi gjøre neste uke nå, når kapteinen er død? Nei, da må vi få en ny kaptein. Kanskje du må være den matrosen som jeg spilte nå? At han må ha tatt over skuta? Veldig godt tips. Ok. Dungeons and Dragons 10. Oh yes, vi skal inn i Dungeons and Dragons Den, og nå har Bore snudd nok en gang. Bore snur ofte i denne podcast-episoden i dag, fordi nå er det jeg som skal vurdere om Hasses pitch er god nok til å få penger fra NFI, og til å få 2 tomler opp fra meg. Men siden det bare er et annet jurymedlem her, så kan du få 4 tomler, altså du kan få 2 tomler på min høyre hånd, og 2 tomler på min venstre hånd. Ja vel. Jeg er veldig, veldig spent på pitchen din. Er du vant med denne typen situasjon, å pitche ting foran en jury, liksom? Har du gjort det før? Jeg har pitchet TV-programmer og podcaster og den slags til produksjonsselskaper og kanaler og sånn. Så det er jeg vant til. Ja. Men jeg tror dette er første gangen jeg på en måte har tenkt ut et spill. Okay. Og jeg trodde jeg var flinkere. Da jeg sa til deg for noen dager siden jeg vil ta den spalten, så tenkte jeg nå kommer de til å se hvordan dette egentlig skal gjøres. Dette blir pieces of cake, tenkte du. Ja, det er vanskelig altså. Ja. Den er grei. Jeg er veldig klar for å høre pitchen din. Håper dette er et spill jeg har lyst til å spille. Ok. Vi skal til et spill som heter Shoplifters Inc. Shoplifters Inc. Jeg må bare skrive med min imaginære penne og papir her. Shoplifters Inc. Ja. Sånn, ja. Mm-hmm. Dette er et spill der du spiller en tyv, en sånn klassisk tyv på et kjøpesenter, som skal stjele varer fra butikker, og ikke bli fanget av sikkerhetskontrollen, av vakter, av kameraer og så videre. Er det et stealth-element her som er viktig, eller er det... Det er stealth-element, i den forstand at du kan, for eksempel hvis du har stjålet noe og blitt oppdaget, så kan du løpe inn i en klesbutikk og ta på deg klær der for å skille. Altså at folk skal tro at du er en annen person. Ja, litt som å lakke om bilen sin. I GTA. GTA. Mm. Men hør her, her kommer det som gjør det interessant. Å, jeg er veldig klar. Fordi dette er et todelspill, som du spiller én gang. Oi! Fordi... ingen gjenspillbarhet. Ja. Investor. Første del av spillet er et RPG-spill. Mm-hmm. Der du, som denne tyven, har en dag på å gå rundt i kjøpesenteret for å snakke med ulike butikkeiere og franchise-takere for å finne ut hvem av disse menneskene er gode mennesker og hvem er dårlige mennesker. Hvem fortjener å... frastjålet gjenstander. Så du går rundt og hører på rykter, hvordan er han, hvordan er hun, du snakker med dem, du prøver å liksom, finne clues på hvordan personligheten deres er, du prøver å finne ut av, har de barn for eksempel, er det sånn at jeg ikke burde stjele fra den butikken her, fordi dette er en enkeltstående kjede, som der han eller hun alene står for driften, det er familiebedrift. Liksom. Mm. Og når du da til slutt har bestemt deg for hvem som fortjener å bli frastjålet, så begynner del 2, og det er da stealth-delen av spillet, der du går rundt og skal stjele. Mm. Hvis du ender opp med å stjele fra noen som ikke fortjener det, så får du se hvordan det påvirker livet deres i en cutscene, der den personen drar hjem til sin familie. De bor liksom i utkanten i en rønne, du får se at de har lite mat på bordet, og så videre. Mm. Så du får dårlig samvittighet. Ja. Så har du da en moralmåler, og okay. en pengemåler. Å oh, ja. Ok. Ja. Så er det da om å gjøre å få nok penger uten at moralmåleren din blir helt depleted, fordi da er spillet over. Ikke sant. Og hvis du får nok penger, da kan du kjøpe en sykt fet gønner i våpenbutikken i målen, som du kan bruke til å drepe
personen, altså CEO-en av kjøpesenteret, som en ordentlig MeToo-drittsekk. Ok. Det liksom siste, det siste del, ja. Og da det plutselig et skytespill. Ok. Så det litt som i Super Mario 64, du må ha x antall stjerner for å komme til Bowser. Ja. Her må du ha x antall penger for å komme til... Til MeToo. Ja, MeToo-CEO-en. Hva heter han CEO? Jail? Jail. Frankenstein. Jail. Ja, ja. Så, ikke sant? Så første del RPG, ja. Andre del stealth, tredje del shoot 'em up. Ja, altså, fordi CEO'en har jo selvfølgelig vakter og folk som du må skyte deg hjemme. Guards! Guards! Get 'em! Get 'em, dogs! Dogs and guards. Ja. Ja, dette er veldig nyskapende og gøy konsept. Jeg litt bekymret for selve spillmekanikken. Altså, hvordan det man stjeler ting? Trykker du bare på X når du kommer nær noe, så må du passe på ikke at ingen ser deg, eller hvordan det? Du må trykke X og håpe at ingen ser deg. Og så kan du steder finne, for eksempel, du kan stjele deg en trenchcoat, som gjør at du får plass til flere ting. Du kan for eksempel gå på et apotek og finne sovepiller som gjør at de i kassa sovner. Ja, nå begynner det å bli gøy, for nå det liksom Hitman-elementer. Ja, men det også det Hitman-elementer og Untitled Goose Game-elementer. Ja. Jeg liker dette veldig godt. Noen ganger så det sånn at ting blir så originalt at det blir for originalt. Mm. Jeg synes dette høres gøy ut, men jeg synes det kanskje høres morsommere ut enn det å spille, mm-hmm. tror jeg. Så jeg litt skeptisk, ja. Men du får likevel 3 av 4 tomler opp. For det såpass gjennomarbeidet, og jeg har lyst til å spille det. Ja. Jeg bare litt bekymret for quality control gjennom prosessen med å utvikle det. Så jeg tror at hvis jeg skal gi deg masse penger til dette, for som Dungeons & Dragons Den, så vil jeg gjerne at det skal brukes litt en del penger på QA, altså på quality assurance testingen. Vi skal teste det masse. Mm. Og det kvalitet i alle ledd her. Gratulerer, Shoplifters Inc. Ja. Tredelt spill som både stealth, skyting og RPG. Ja. Jeg liker det. Takk. Det kommer til å bli realisert. Ja. Bra jobba. Takk. Hei. Anmeldelse i Nerdelandslaget. Hæ? Hæ? Nei, hæ? Nei, nei, nei. Hei. Du trykte på feil knapp. Nei, dette skjedde hos da. Ja. Og det fordi det to anmeldelser i denne episoden. Hasse Pastorius Hope, han har dykket ned i de virtuelle verdener. Han. Hvordan har det vært, tror du? Nei, som jeg nevnte i starten av programmet, så har det vært en stor glede. Veldig, veldig interessant. Og... det rett og slett, det blir interessant tid fremover, fordi dette kan gå begge veier, men jeg har veldig trua. Vi får høre. Åh, jeg glemmer å høre. Nei, bei. Det du som best på den lyden. Bei. Det veldig bra. Det står noe på karaktertallen hver eneste uke. Mm. Og det flere og flere som sender oss spørsmål. Det vi veldig, veldig glad for, fordi det en stor del av innholdet vårt, og vi elsker å svare på det. Det første spørsmålet. Kan dere bruke 1 minutt en gang? Jeg mener det sikkert overført betydning. Jeg tror ikke mener konkret 1 minutt, men kan dere ikke bruke 1 minutt eller to da? På noen gode anbefalinger til walking simulators. A la What Remains of Edith Finch og Firewatch. Og det altså bandene The Day We Left Earth som har sendt oss den meldingen. Så hei til dere i bandene The Day We Left Earth. Setter veldig pris på det. Veldig rått. Offisielle profilen på Instagram der, så koselig. Og jeg har valgmøtt et par, så kan du slenge deg på om du har lyst til å være enig. Ja. Første jeg tenker på selvfølgelig Stanley Parable. Ja! Det må jo være et av de aller beste walking sims som laget der ute. Det vel the granddaddy of them all. Ja. Og det så unikt, og det ingen spill som minner om det i det hele tatt. Hvis du ikke har spilt det, så det jo det. Ja. Det mange som sier sånn at de ikke liker den titlen på sjangeren, walking sim, fordi de liksom trekker ned sjangeren. Men jeg synes det en ganske god beskrivelse. Mm. Altså, du går mye rundt, finner ut av ting, kommer deg videre. Mm. Så Stanley Parable, Everybody's Gone to the Rapture. Bra spill. Mm. Vanishing of Ethan Carter. Bra spill. The Unfinished Swan. Det noen du tenker på? Der du sitter og ruger? Jeg ruger. Jeg tenker på Gone Home. Ah, Gone Home, ja. Som jo, det kan minne litt
om What Remains of Edith Finch. Ikke forvente at det er like bra på noen som helst måte, men det er fortsatt det er et kortere spill, og med en slutt som gjør at du tenker en del. Ja, litt, litt kanskje mer vanlig. Altså, ja. What Remains er jo helt out there. Helt unikt, ja. Ja. Så har du Virginia, som er et sånn mysteriespill fra 2016, der du spiller en politikvinne. Veldig kult. Veldig kult. Og så vil jeg faktisk si at Alien Isolation er et slags walking simulator, fordi du har jo ikke våpen. Nei. Du går jo på en måte bare rundt, og så har du da en alien som når som helst kan hoppe fram og ta deg. Da er jeg også lyst til å slenge inn Zuma, hvis vi først er på liksom skrekk eller horror i den sjangeren. Fordi Zuma er nok også i samme gate, men du har jo også selvfølgelig Abzu, Journey, Life is Strange, Lake, nydelige spill, og Paradise Killer. Jeg har også lyst til å slenge inn i mixen helt til slutt her. Så nå har du fått masse, masse tips. Alle er bra. Det er ingen her som du kommer til å ha en dårlig opplevelse med å spille. Sondre spør et veldig koselig spørsmål, synes jeg. Og her er jeg spent på hva du tenker. Hva synes du om fugler? Ja. Og er det noen forskjell på hva dere synes om eventuelt småfugler og større fugler? Jeg synes at småfugler er dritkjedelige. Ja. Jeg bryr meg ikke om dompapper, spurv, pipipper. Mais. Mais er drittkjedelig. Er det det altså? Synes du det? Jeg synes det er så koselig. Ja, du ja. I fuglenekket som du henger på utgangsdøra din når det er vinter. Ja. Kommer meisen. Kall dere vekk. Ja, vi skal opp i størrelse her for at det blir interessant. Når vi kommer opp i hauk. Due? Neida. Nei. Men er du redd for det? Eller synes du de er stygge? Eller hvorfor liker du ikke småfugler? Nei, jeg bare synes de er uinteressante. Oh, ja, det gir meg ingenting. Ok, det er bare en del av bybildet liksom. Ja. Noe, ja. Jeg synes de er veldig, veldig søte. Ja. Jeg blir veldig glad i det. Og når de er røde på bryst og gul, og de er fine og blå. Og små nebb og sier pip, pip. Jeg synes det er koselig. Ja, så du er med på den koselige greia. Jeg liker fugler når de er farlige. Når de er raske, har klør, er store. Albatross. Ørn. Ørn. Det synes jeg er kult. Er det fordi du egentlig liker motorsykkel? Ørn, ørn! Trykk på en knapp! Jeg synes også store fugler er fantastisk. Jeg har vært på sånn Birds of Prey show i England, der det kom ut store sånn hauker og ørn og sånn. Kom, landet på fuglen til en mann, og så er det sånn, kaster det kanin opp i lufta. Og så yes, kommer det og tar det og sånn. Veldig, levende kanin? Nei. Nei. Fun fact. Uglen er en av de eneste fuglene som ikke lager lyd når de flyr. Oh, ja. Hvis du hører på en hauk, en due, en måke, hva som helst, så lager de masse lyd. Ugler flyr helt lydløst. Ja. Nei, det er jo min kone Camilla som har fått meg glad i fugler. Jeg hadde nok også et ganske sånn, ja, ikke noe, jeg var ikke noe negativ til det, men bare sånn irrelevant forhold til det før. Men jeg er veldig, veldig glad i alle dyr, og jeg synes små fugler er søte, store fugler er kule. Vi skal videre til Porsche Yoshi sitt spørsmål. Dette er litt interessant. Er det bare meg, eller er hypen rundt Breath of the Wild 2 litt liten? Det kan være fordi det er Nintendo som holder så kortene til brystet. Det kan være fordi Nintendo holder kortene til brystet, men jeg føler ikke det er så etterlengt som det burde ha vært. Hva tenker dere? Jeg har alltid elsket Zelda, jeg stoler på at det blir 10 av 10, men jeg synes det er noe som mangler opp mot release denne gangen, sier Porsche Yoshi. Vet du hva jeg tror? Jeg tror det ikke er så mye hype fordi vi vet at dette kommer til å bli dritbra. Ja. Altså, vi vet at det kommer til å minne ganske mye om det første spillet, men med masse nyvinninger og sånne ting. Men vi er helt sikre på at det blir bra, så vi kan liksom bare sette oss ned og slappe av og vite at det kommer. Mens med Elden Ring så var det sånn, ok, FromSoft, de lager alltid bra spill. Det er samme type, altså det er combat, sånn som i Bloodborne og så videre. Men kommer de til å naile en åpen verden? Dette blir veldig spennende, og da blir, jeg tror det er med å bygge opp hypen, fordi det er et større mysterium. Mens Breath of the Wild 2 er ikke et mysterium. Vi vet på en måte litt hva vi får. Ja, Tears of the Kingdom. Jeg føler vel kanskje ikke at det var sånn, nå er det mulig jeg banner i kirka, men jeg føler ikke at det var sånn dritmye hype før Breath of the Wild kom. Heller, altså det første, jeg føler ikke at det er noe annerledes klima nå. Altså det er bare sånn, alle forventer at nå kommer et Zelda-spill, det er et bra spill, og vi gleder oss til det kommer. Det er liksom, man trenger ikke noe sånn, åh, denne gangen kan Link svelge flammer! Det er jo liksom ikke, dette er en lang og gammel franchise som har vært i mange, mange år. Man forventer ikke at de skal finne på noe helt crazy liksom. Nei. Ja. Så ja, ikke vær redd for det her. Det kommer til å bli dritbra, og det kommer til å selge masse, masse, masse. Switch har jo solgt uendelig antall eksemplarer, ja. Så det er prima for en enorm
utgivelse, rett og slett. Men jeg skjønner hva du mener. Det er ikke så mye i media, og det har ikke vært så mye reklamer på Oslo S, og, altså de typiske klassiske reklamekanalene. Mm. Jeg tror bare folk gleder seg, egentlig. Mm. Jan-Mark spør, hei, har dere noe musikk fra spill som dere sliter med å høre utenom spillet, enten fordi den er knyttet til en veldig sterk scene, eller bare fordi dere forbinder det så sterkt med spillet og opplevelsen dere hadde med det? Selv har jeg det sånn med blant annet musikken fra Firewatch. Det er herlig hver gang den dukker opp i podcasten, men jeg kan ikke sette på den selv, for da ønsker jeg bare at jeg heller satt meg ned og spilte den, fordi opplevelsen var så utrolig fantastisk, skriver Jan-Mark. Ja, jeg ser den. Jeg ville nok sikkert ha gått for Firewatch også, om ikke det var eksempelet. Men, ja. Jeg kan, mens du tenker, så kan jeg si at for meg så er det musikken fra Brothers, A Tale of Two Sons. For det første så er den musikken veldig bra. For det andre så er den musikken der, er, den lider. Altså du hører i musikken at det er vondt, vemodig og sorg. Bare hør på titeltracket med den nordiske kvinnen som synger sånn, høre! Det er liksom, det er, når du har spilt spillet, og vet hva det er som skjer i det spillet, så er det, skjære meg hjertet å høre på den musikken. Ja. Så Brothers er sånn for meg. Det klarer jeg ikke å spille. Eller jeg klarer ikke å høre på musikken, uten å bli keen på spillet da. Jeg får en sånn distanse til det på en eller annen rar måte når jeg spiller det. Ja. Men når jeg sitter og lytter i headset, så blir det for nært på en måte. Jeg vet ikke, ja. Jeg ser den, jeg ser den. Jeg tror det må bli What Remains of Edith Finch, fordi jeg synes det er så grensesprengende sårt og vondt. Jeg har grått så mye mens jeg har spilt det spillet, at jeg forbinder den musikken med altså bare husker jeg alle de forferdelige tingene. Så, ja. For et utrolig bra spill. Jeg elsker What Remains. Helt til slutt så skriver Ronny, og han skriver også ja, med i, til slutt, Ronny. Ja, akkurat som Ronny Le Tekrø. Ja, gitarvirtuosen. Det ser nå ut som det blir quiz 29. mars på House of Nerds. Det stemmer helt riktig det. Jabba-dabba-doo. Steffen Lacaloni-Lund. Han kommer hit. Han heter det nå. Steffen Lacaloni-Lund. Nei, han heter Lakitu-Lund fra da, Mario Kart-spillene. Jeg kommer reisende helt fra det frossende nord og lurer på om man trenger et lag eller en partner for å delta, eller om det er mulig å slenge seg med på et lag. Med vennlig hilsen, Ronny med I. Altså for det første så kan du delta helt alene. Mm. For det andre så er det veldig mange som kommer hit på quiz uten lag, og som ender opp på et lag. Ja. Som står i barn og sier sånn, jeg er alene, og så bare, ja, du kan være med oss. Og ja. Så altså jeg arrangerer jo blant annet en quiz innimellom, og så har jeg også en vanlig allmenn quiz. Og det er en av de store forskjellene på de to quizene, er nettopp den, det er en sånn fellesskapsfølelse på disse spillquizene, som vi ikke har på den andre allmenn quizen. Nettopp der folk blir glad om du går bort til dem, både fordi det er gøy å ha en ekstra deltaker på laget, og folk har lyst til å bli kjent med andre nerder. Så, og jeg tenker kanskje også at vi kan begynne å gjøre sånn at når vi starter quizene, så kan vi si, er det noen som kunne tenke seg å, er det som trenger en ekstra deltaker, er det noen som har lyst til å være på et lag, og bare fasilitere det litt mer da. Åh, der er du god. Det tror jeg vi skal gjøre. Det er jo en veldig fordel å få en ekstra på laget som sitter med mye kunnskap. Mm. Jeg tenker sånn, hvis man har lyst til å komme på quizzen alene, så er det jo åpenbart fordi man tenker, ikke åpenbart, men fordi man tror kanskje at man kan klare en del. Så alle ønsker seg den typen deltaker. Så Ronny, bare kom. Du kommer til å få deg noen å spille med. Ok, vi skal til det rike du aller helst skulle ønske at du var i hele tiden. Ok. ned i Tokyos underverden i Diokojima har nok en gang tatt over våre kropper. Har du lyst til å utfordre meg, eller vil du høre på min først? Jeg vil utfordre deg. Da mæsj. Det er liksom en telefonsamtale. Vent, nå snakker vi innfra det. Da må jeg slå hodet mitt sammen med mitt eget. Ja. Ok, jeg er klar. Et spillstudio som vitner om søvnløse netter. Men det er et tullehint. Mer du trenger før du gjetter. 9 spill har de laget i denne serien,
Det første i 02, det siste i 21. Så jeg rimte da serie 1 på 21. Det var veldig bra rim. 9 spill har de laget i den serien. Det første i 02. Ja. Et spillstudio som vitner om søvnløse netter. Mm. Er det, mon tro? Nei, Resident Evil hadde jo Village som det siste, altså 8. Men det kan jo være at noen Resident Evil-spill ikke har titlen Metall i seg. For eksempel Resident Evil Kanoa til håndholdt eller noe sånt. Ja. Så kanskje det er Resident Evil da, 02. Det, ja, og 21 høres jo egentlig riktig ut. Søvnløse netter, Sleepless Games, Insomniac. Insomniac, selvfølgelig. Hva er det Insomniac lager igjen da? De lager jo... er det... ni spill? Dette burde jeg jo vite bare med en gang når jeg hører Insomniac. Det, vi har jo nettopp fått et spill, Spider-Man. Insomniac Games, Horizon, ikke Horizon. Det er et annet studio. Guerrilla Games. Guerrilla Games, ja. Insomniac. Jeg kommer til å vite dette når du sier det, men jeg kommer ikke på det nå. Ni spill ja. Fra Insomniac. Så du vil ikke gjette engang? Hvilke serier er det som har ni spill i seg? Du har 5 sekunder på deg. Ja. Nei, da, jeg kommer ikke på det. Si neste hint. En dynamisk duo der den ene er leder. Litt som Banjo-Kazooie, en referanse som deg gleder. Selve spillet har jeg aldri vært borti, tro meg. Men du har gjort at det der nok vil forandre seg. Det er Ratchet & Clank. Helt riktig. Ja, Ratchet & Clank, selvfølgelig! Og det er fordi Andreas ga meg A Rift Apart i børsveskave! For jeg tenkte sånn, Hasse har jo aldri spilt Ratchet & Clank-serien. Og dette er jo Rift Apart. Er jo et kjempebra spill. Og han har jo PlayStation 5, så han burde spille det. Skulle tatt med i dag, glemte det. Helt greit. Men du klarte det. Og veldig pent at du klarte Insomniac Games. Søvnløse netter. Veldig bra. Veldig dumt at jeg ikke tok det altså. Men likevel, jeg fikk 1 poeng. Ja. Ok, her kommer min. Dette er vanskelig altså. Men det er fordi nå fikk du 7 av 7 på gå lydplanken. Det er ikke skrevet i stjernene nå. Det er lysende gjenstander som jeg må få. 2 strofer, ja. Takk for den. Det er ikke skrevet i stjernene nå. Det er lysende elementer som du her må få. Det er ikke skrevet i stjernene nå. Det er lysende gjenstander som jeg må få. Ok, et spill der man skal finne lysende gjenstander... jeg ser for meg noe sånn sånn stjernelignende gjenstander kanskje. Altså, jeg trenger så sykt en annen hjerne, en ekstra hjerne her. Du har ingen å slå hjernen sammen med. Jeg har ikke det. Chatten har sikkert klart allerede. Men altså, hvor skal man finne disse lysende elementene da? Fordi altså, ikke sant, i Sonic er det ringer. I Mario er det coins, men det er liksom ikke lysende nok for det jeg leter etter her. Jeg tipper vi skal til verdensrommet. Mm-hmm. Jeg tipper vi skal til... jeg vet da faen, ja. No Man's Sky. Jeg vet at det ikke er det, men jeg bare sier det. Ja, det er feil. Det er veldig bra du tipper, fordi jeg klarte jo ikke å tippe engang. Så det er veldig bra. Her er andre ledd. Jeg må fjerne graffiti. Hjelp, den er stygg. Jeg rusher av gårde med vann på min rygg. Ja, men altså, nei, altså, jeg tenker jo nå på Super Mario Sunshine, så tenker jeg at lysende gjenstander, jeg kan ikke huske at det var lysende gjenstander i Super Mario Sunshine, der han, men fjerner han graffiti, er det det? Jeg har ikke spilt det på lenge, han har en vannbeholder på sin rygg, og det er ikke Splatoon, for det er malingbeholder på sin rygg, men jeg må jo si Super Mario Sunshine. Det er helt riktig! Yeah! For det er ikke skrevet i stjernene i Super Mario 64. Du er på jakt etter stjerner i Super Mario Sunshine. Du er på jakt etter Shine Sprites. Altså ikke stjerner. Du leter etter lysende
gjenstander, eller sprites da. Spol tilbake 10 sekunder og hør Andreas si du er på lagt etter. Og du får deg en god opplevelse. Det er, oi, og chatten har også gjettet det. Det er ikke soler, Seb Didriks, det er shine sprites. Så det er absolutt det. Den var grønne god, altså kjempegod. Ja, Andreas, det var veldig, veldig gøy. Tusen takk for at du ville være med og leke Kojima-koden med meg. Bare glem. Vi fikk ett poeng mer. Ja. Det betyr at vi er linket for linket. Ja. Ok, her må jeg klippe, fordi den lå ikke inne faktisk. Interessant. Jinglen lå ikke inne, eller jeg fikk feilmelding på snarveien. Så da må jeg finne jinglen i mappa her. Hei til dere, chatten. Hei, hei, chatten. Ikke sant, der er den. Og så kjører vi. Ja, det er troféskapetid. Ja, det er hyggelig. Ja, og det er, selv om det er veldig, veldig hyggelig å lese opp innsendte troféskap som kommer fra dere lyttere, dere er utrolig flinke til det. Vi vil gjerne ha flere. Så send inn innsendte troféskap til oss, litt som de gjør i Heia fotball med Glory Hall. Mm. Der skriver jo lytterne inn sine hyllester av fotballspillere, og så sender de dem inn til dem. Gjør gjerne det til oss også. Vi setter pris på det. Men det er, i hvert fall for min del, noe helt spesielt når jeg kjenner sånn, der kom inspirasjonen. Ja. Nå kan jeg skrive noe fra hjertet. Og det har jeg gjort denne gangen. Gøy! Så nå kommer mitt troféskap. Er du klar? Ja. Ok. Da vi fikk spørsmålet om å anbefale Walking Sims på korktavlen denne uka her, og jeg begynte å tenke på gode spillopplevelser fra den sjangeren, så var det akkurat som om noe falt på plass i hjernen min. Jeg har aldri tenkt på det på den måten før, men plutselig så innså jeg en av grunnene til at jeg er så glad i den sjangeren. Glad i det lave tempoet, glad i å finne ut av ting, glad i å lese tekst og forsvinne inn i en verden der jeg på kort tid føler meg 100% som hovedperson. Gleden som jeg finner i de spillmekanikkene, den sitter dypt i meg, forankret i spillsjangeren som for alvor tok meg med inn i spillverden og frelste meg gjennom alt jeg opplevde der inne. Jeg kan ikke fatte at jeg ikke har tenkt på dette før, men Walking Sims er bare moderne pek-og-klikk-spill. Selvfølgelig er de det! Og det finnes en hel haug med pek-og-klikk-spill som har gjort meg til den spilleren jeg er. På et tidspunkt så var det nesten den eneste sjangeren jeg spilte, enten hjemme hos meg selv eller hos andre. Jeg spilte Leisure Suit Larry hos Kjersti, Den lengste reisen hos Petter, The Neverhood hos Elin, og Sam & Max, Beavis & Butthead, Monkey Island og masse, masse mer hjemme. Men hos Martin Hugo, der spilte vi det spillet som dette troféskapet handler om. Det geniale spillet som lærte meg om verden og en hel haug med ulike kulturer, proppfullt med humor, musikk, fantastiske tegninger, animasjoner og et stemmeskuespill som må ha kostet flesk å få til denne gangen. For da dette spillet kom i 1996, så var det med kanskje Norges største kjendis i hovedrollen, Nils Vogt. Men det skulle det altså bare mangle, for Norges største kjendis Nils Vogt, han portretterte kanskje verdens største animerte kjendis på den tiden, i det legendariske pek-og-klikk-spillet The Pink Panther, Passport to Peril. Eller, som det het i den sjokkerende svake norske titeloversettelsen, Rosa Pantheren i den farefulle ferden. For en fest av et spill. I jakten på å finne ut av hvilken korrumperende hemmelighet som skjulte seg under gulvplankene inne i klubbhuset på alle barns drømmeparadis Camp Chilliwawa, så ble vi ledet rundt omkring i verden. Vi ble ledet til England for å lære om Guy Fawkes, til Egypt for å lære om pyramider og mumier, til Kina for å lære om befolkningsvekst, til Bhutan for å lære om tradisjoner kontra nyvinning, til India for å lære om kastesystem og Taj Mahal, og til Australia for å lære om urfolk. Og dette høres kanskje kjedelig ut, men når soundtracket består av fantastiske sanger som «Det er over 1 milliard mennesker i Kina!» Og en PC-ene lirer av seg replikker som «Hvem elsker turister, baby? Det gjør denne kjeften!» Så var det umulig å ikke kose seg fra morgen til kveld.
Vi satt i timesvis og forsøkte å løse et problem med et nebbdyr som satt fast i en demning i en elv ved å skyte levende termitter på elvas demning med en didgeridoo. Vi følte oss geniale da vi brukte et sminkespeil for å reflektere soloppgangen mot Stonehenge og skremme bort slemminger ved hjelp av skyggeteater. Og vi lo oss halvt i jern da vi brukte en kinesisk konisk stråhatt som luftputebåt med den rosa panterens hale som propellmotor for å få tak i et par bukser som hang fast i en grein. Rosa panteren i den farefulle ferden var en fest av et spill som lærte oss at små uenigheter og kulturforskjeller kan føre til hat mellom hele land og folkegrupper, alt forkledd i et tullete, fjasete spill, der den rosa panteren til slutt redda dagen med å suge opp alle slemmingene og det forurensede havet på Camp Chilliwawa med en rakettdrevet slamsuger. Mange av datidens referanser har ikke tålt tidens tann, men jeg ble likevel dypt rørt, lykkelig og fylt med vemod og glede, da jeg innså at en full gjennomspilling av Rosa Panteren i den farefulle ferden på norsk ligger ute i sin helhet på YouTube. Så tusen hjertelig takk til YouTube-kanalen Norsk Spill Dubb for at jeg nå endelig kan trekke fram de legendariske låtene, de nydelige puzzlesene og det tulleste manuset nesten 30 år senere. En ting er sikkert og visst, og det er at jeg aldri i hele mitt liv kommer til å glemme at det er over 1 milliard mennesker i Kina. Ja, hør på meg, min venn, det er noe jeg vil si. Det berører både deg og meg. Kina har problemer, befolkningsproblemer. Det bor flere mennesker her enn noe annet sted i verden. Det er over 1 milliard mennesker i Kina. Ja, over 1 milliard hvor det er. Og man får bare ha et barn i hver familie. Flere barn får vi bøter for. Bøter for de fleste her i Kina er kinesere. Og vi er alt for mange mennesker i vårt land. Med tibetanere fra Tibet og mongoler fra Mongolia. De kan få så mange barn de bare ønsker seg å få. Det er over 1 milliard mennesker i Kina. Ja, over 1 milliard hvor det er. Og man får bare ha et barn i hver familie. Flere barn får vi bøter for. Bøter for! Ja. Jeg er helt satt ut. De lagde en låt i et spill for barn om ettbarnspolitikken i Kina, der de sier flere barn får du bøter for. Det der er det sykeste jeg har hørt. Det er helt fantastisk, og dette er et Rosa Panteren-spill. Det er ja. Det som er fantastisk med det. Jeg har aldri hørt om det spillet her, og du gjorde at jeg ble rørt over å tenke på Nils Fugt som den Rosa Panteren. Tusen takk. Bare hyggelig. For en gøyal episode, mann. Ja, gøyal episode, mann. Det var det. Har du noen høydepunkter fra episoden? Jeg synes det var gøy i starten når vi snakket om spill vi hadde spilt. Jeg likte veldig godt å gå lydplanken. 20 Quest Tabs var gøy. Korktavlen hadde veldig mye bra. Nyhetsspalten. Ja. Det var en fin episode. Tusen takk til deg som hører på. Tusen takk for at du er på Discord. Takk for at du fulgte oss på 10 timer Toxic. Over 600 underskrifter for å be om forandring. Det er vi veldig, veldig stolte av og glad for. Vi ses snart igjen. Det er klart vi gjør det. 18. mars så er det Pokémon Community Day her på House of Nerds. Det er quiz her med Steffen Lund, som vi sa i stad. Det er masse gøy som skjer. Hasse, hva er det neste vi kommer til å se deg sånn i media? Oi, det neste er Linda Eides språkshow på NRK 2. Det er det beste jeg har hørt hele mitt liv. Ja. Skru på Linda Eides språkshow på NRK 2. Gjør det, og husk at små fugler er søte, store fugler er kule. Ja! Woo! Åh, troféskapet traff meg rett inn i walking sim i hjertet mitt. Gråter, skriver Dandel. Det er veldig, veldig koselig. 130 stykker som sitter og ser på. Det er veldig stas. Nice. Så fine folk dere er. Var det hyggelig, eller? Kan Blomst please covere den i april? Det hørtes litt som Ida i starten. Ja. Det er så mange bra låter i den. Jeg skal finne en annen her nå. Altså, det svingte skikkelig. Vi kan se det. For eksempel, her har vi en som heter Kastesystemet, som er sunget av Mari Bjørgan. Den kommer den. Mmm.
Beklager, fanter, venn, at jeg nå sjokkerer når jeg forteller deg om noe som florerer. De er saker her som hender, som jeg tror holder på å... Men du sa at du gjerne ville høre Nils Vogt, så jeg tror vi bare må finne deg kjapt. Ja. Har du møtt noen av våre multikulturelle, etnisk uensartede, men likt utrustede leirdeltagere? Ikke ennå. Det må du endelig gjøre. Du må bare se deg rundt. Åh, vi er så glade for å ha deg ombord. Nå kommer Nils Vogt. Kom igjen da. Snakk da, Nils. Snakk da, Nils. Herregud. Oh, snakk da, Nils. Jeg blir rasende snart. Ja, nå får vi høre. Nå går han til en professor her. Nils fikk ikke så godt betalt, kanskje? Nei. Kom igjen da. Von Schmarty. Nei, vi må finne. Terrorist. Kom igjen, snakk da. Klikk på strassaker. Trøya til. Se. Unnskyld at jeg er sein, men skal man... Bratt, regn ikke ødelegger din dress. Det var vel det du mente da du sa S. Du trenger føtter for å se dine venner. Altså apehender. Det siste rimet synes jeg nesten ble dråpen. Det at du kaller også fjeset mitt for båten. Du har... Nei, dette er helt rått. Dette er helt rått. Nils Vogt, veldig, veldig deilig. Håper dere koser dere med det, folkens. Dette burde være i episoden, sier Erlend Dia. Vi får se. Hos Bar, sier Bollefrikk til slutt. Vi må lage månedens gaming deal kjapt på slutten her, så vi er nødt til å hoppe av Twitch. Men tusen takk for at dere ser på, som alltid. Snart stream igjen. Snart stream igjen. Og hvis dere kommer på The Gathering, dere får høre det først her. Vi skal ha liveshow på The Gathering. Vi skal ha liveshow på The Gathering! Dere fikk høre det først her. Ikke si det noe enda, for det er ikke offentlig enda. Shhh, shhh. Ok, ha det, chatten. Ha det, chatten. Ha det.